Da er det jo bare å ønske hjertelig velkommen til klimafrokost i Trondheim igjen. Forrige gang vi var her, så hadde vi om vindkraft. Denne gangen handler det om noe litt mindre konfliktfylt, nemlig solenergi. Men begge deler er viktig. Veldig viktig. Så hjertelig velkommen til alle sammen som sitter i salen her i Kunsthall Trondheim i dag. Og 9/10 av de som er med på dette webinaret, de sitter hjemme og følger med der. Og det skal handle i dag om solenergirevolusjonen, og eller solenergi som klimaløsning, og også mulighet for leverandørindustri og annet næringsliv. Så egentlig er det jo to forskjellige temaer, men vi har prøvd å mikse de litt her i dag, fordi de henger så godt sammen. Og mitt navn er Anne Hjortveit, og jeg er nestleder i Norsk Klimastiftelse og prosjektleder for dette som heter Klimafrokost. Og Norsk Klimastiftelse holder til i Bergen og Oslo, og også delvis i Trondheim, kanskje fremover enda litt mer i Trondheim, og vi er det vi kaller for Norges grønne tankesmie. Så hjertelig velkommen for at dere møter opp på våre arrangementer, det setter vi veldig stor pris på. Og så pleier vi å takke Kavli-fondet, for Kavli-fondet gir oss støtte til prosjekt Klimafrokost, og det som er bra med det er at redaktøransvaret, det ligger hos oss. Så vi er heldige å få penger fra noen som støtter oss, og som ikke på noen måte skal blande seg inn i noe, fordi at Norsk Klimastiftelse er redaktørstyrt. Det betyr at alt innholdet står på vår regning. Og vårt formål det er å formidle kunnskap fra anerkjente kunnskapsmiljø, og sånn bidra til tiltak som leder til rask reduksjon og stans i menneskeskapte klimagassutslipp. Og formålet gjør jo at vi har god kontakt med og veldig tett samarbeid med de store utdanningsinstitusjonene i Norge, og ikke minst NTNU. Og i dag er vi altså i Kunsthall Trondheim, veldig glad for å være her, siden vi har så godt samarbeid med miljøene her. Så er det litt praktisk til dere som ikke sitter i salen, men til dere som er hjemme. Det er en sånn liten boks på webinaret som heter chatteboksen. Den er åpen en liten stund til. Og de av dere som har trøbbel med noe som helst, bare skriv inn der, så skal vi ta kontakt og prøve å løse det. Så er det også sånn at hvis du skulle falle ut underveis, så må du bare trykke på bildet og se om det kommer opp og få lyd. Og skulle lyd- og bildekvalitet bli dårlig underveis, da må du simpelthen starte om igjen. Eller bruke svenskeknappen, som vi kalte det før. Q&A-fanen, den dukker snart opp, og der kan dere som sitter hjemme stille spørsmål, og de fleste innlederne vil være med og svare på det etter hvert. Så til temaet, utstrakt utbygging av solenergi i raskt tempo, det er fullstendig avgjørende for om man skal nå målene i Parisavtalen. Det er det ikke alle som vet, men det er helt avgjørende, og det skal min kollega Bjartnes snart komme inn på. Men så er det jo sånn at dette voksende markedet skaper store muligheter for verdiskaping, og solenergi er den energikilden som skaper nå flest energijobber globalt. Så er det jo sånn i Norge, som en gammel oljenasjon, så hører man mest om karbonfangst, lagring, hydrogenteknologi og vindmøller til havs, og utslippsfri skipsfart. Det er det man hører om når man snakker om hva skal man gjøre fremover, hva skal man tjene penger på, hvor skal verdiskapingen komme. Og så glemmer man solenergien, også i det politiske miljøet, ikke alle. Så er det ikke bare gode nyheter, selv om solenergien er blitt billigere de siste årene, så er det ikke bare gode nyheter. I august og september i Norge så gikk altså installasjonen av solenergi ned betraktelig, 73% i august, 51% i september, og hvis dette fortsetter i oktober, så blir det rett og slett for første gang så ligger man da i 2020 an til å ha en nedgang i solcelleinstallasjoner for første gang noensinne, for det har alltid vært vekst. Og det er veldig trist. Og største årsak, politisk usikkerhet. Forbrukerne følger med og lurer på, er dette lurt, er det ikke lurt? Politisk usikkerhet er ødeleggende for dette. Og NVE har jo varslet en ny nettleie, som alle miljøorganisasjoner, enøkbedrifter og så videre er sterkt imot. Både når det gjelder for varmepumper, solceller og isolasjon, fordi det gjør det mindre lønnsomt å investere i dette. Og NVE har pekt ut solenergi som taperen på det nye systemet, hvis jeg kan si det litt tabloid. Og det er det verste egentlig. Enova har justert støttenivået ned, men flyttet fristen 3 ganger. Og da blir det mindre interessant for en som skal investere og gjøre det. Man blir usikker. Lønnsomheten går ned. Og til slutt så er det makrotrender. Korona har jo forstyrret det meste som gjelder investering. Så alt dette til sammen gjør at man må passe på solindustrien.
Den skal man ha, og den må man passe på, og da må også politikerne følge nøye med, så alle skal få, alle som sitter på Stortinget skal få dette webinaret inn i mailboksen sin. Og det skal flere til. Så, flytende solenergi. Vi går egentlig bare rett på sak, fordi at det har vært en formidabel vekst i dette de siste årene, og det kommer til å bli det også, selv om ikke det har vært så mye i Norge. Min kollega Anders Bjartnes, du kan komme opp hit. Du er jo da redaktør for energi og klima, og i tillegg så er du redaktør for alt det vi gir ut. Nå er det 5 år siden sist vi ga ut en solenergirapport, så det er vel på trappene fremover. Men det, han, doktor Fatih Birol, som er sjefen for det internasjonale energibyrået, han sa nettopp følgende. Solenergi blir den nye kongen i verdens energimarkeder. Og det skal du gi oss et innblikk i hva han mente med dette her. Vær så god, Anders. Takk. Tusen takk, Anne. Jeg skal si litt innledningsvis om solenergiens plass og posisjon i lyset av den siste World Energy Outlook fra det internasjonale energibyrået IEA, som kom nå bare for et par uker siden. Og IEA har gjennom året fått mye pepper med rette for å snakke solenergi ned, men nå så opplever jeg når jeg leser det som de kommer med, at pipa har fått en annen lyd. Og det står for eksempel, solar PV becomes the new king of electricity supply and looks set for massive expansion. Altså kongen. Og så står det, for projects with low cost financing that tap high quality resources, solar PV is now the cheapest source of electricity in history. Altså den billigste strømmen noensinne kommer nå fra solenergi som kombinerer gode geografiske forhold med billig finansiering. I sitt nye World Energy Outlook så har IEA laget et scenario som gir netto nullutslipp i 2050 uten behov for store negative utslipp senere i århundre, altså et netto null scenario. Og dette er nødvendig hvis vi skal klare å begrense oppvarmingen til 1,5 grad med 50% sannsynlighet uten å måtte overlate til etterkommerne og fange og lagre enorme volum CO2 senere i århundre og videre. Og vi ser nå at veldig mange land kommer med netto null i 2050-løfter. Den siste uka så har det vært Japan, så var det Sør-Korea, EU har dette som politikk, Storbritannia har det som politikk, og hvis Biden vinner USA-valget så kommer USA også med det som løfte, og Kina har sagt 2060. Sånn at det er nå et globalt trøkk i rette av å sette det som et netto null som et langsiktig i mål. Og når da IEA begynner å leke med scenariene sine, så har de da valgt da å lage et som peker i den retningen. Det er jo et sånt scenarioarbeid, er jo litt sånn, hva skal jeg si, ikke alltid like rett å få tak på. De opererer med 3 scenarier, og jeg skal vise dere. Her er en graf som viser de 3 scenariene som IEA bruker. Det er det de kaller for STEPS, som er den blå. Det er altså Stated Policies, altså effekten av vedtatt politikk. Og så har de et som de kaller for Sustainable Development, som er den lysegrønne, som er et 2-graders-scenario med mye karbonfangst senere i århundre. Og så er det da denne nye netto null, og den grønne der, den mørke grønne, det er netto null-scenariet. Og da ser dere der til venstre hvordan de da oppfatter at solenergien vil vokse da fram, eller må vokse fram mot 2030 hvis dette skal slå til. Fordi at det er massive forandringer på alle samfunnsområder som er nødvendige for å klare et sånt netto nullmål, men solenergi har da en hovedrolle. Til høyre der ser dere det som har vært rekordinstallasjonen hittil i forskjellige land, altså USA til venstre. Den brune streken er det liksom maks i USA. Den gule og den grønne er hva man må ha da, for å klare den, være på skjema til den grønne, mørkegrønne streken mot 2030. Se Kina der, de hadde maks 50 cirka gigawatt installert i 2017. De må opp på nesten 200 i 2030 for å klare den banen da. Så dette her er enormt. Men i all avkarbonisering så er det sånn at det er en sånn ABC for avkarbonisering av økonomien,
så må all ström bli förnybar och denna förnybara strömmen må tas i bruk eller rene strömmen må tas i bruk i transport, industri, uppvärmning, hydrogenproduktion och så vidare. Det är på något sätt modellen som vi måste se för oss att må genomföras och då kan utsläpp fjärnas raskt av både i kraftproduktionen och i förbruk. Alltså det bästa case, bästa mest enkla exemplet är liksom en elbil som drivs med batteri som är producerad på förnybar ström och inte kulkraft och som i levetiden brukar el som är förnybar, den kutter stora utsläpp. Allt detta här betyder att det blir en väldigt växt i elförbruket samtidigt som vi då ska omställa den existerande strömproduktionen till förnybar. Och förändringarna här, hvis vi bara tar någon sånne tal, det är massiva. Det är alltså ner 45% från 2010 till 2030. Det är 60% i kraftproduktion. Och är det möjligt att få det? Kan vi spørre. Britene har ju klart en tillsvarende reduktion i sin strömproduktion de siste åra, och det är detta vi då må ta igen över hela världen. Så är det så att selv om vi ikke skulle klare det mest aggressive målet her, så vil solenergi bli stort. Altså, veksten vil være stor uansett, selv om ikke den liksom, klimapolitikken slår inn fullt. Og til slutt, bare et glimt på hva som blir effekten for andre energikilder, dersom vi lyckas med klimatpolitiken och den visar ju i vilken grad effekterna inträffar i avhängighet alltså i relation till hur gott vi lyckas. Så olje, gas och kol ska ner och den viktigaste då enkelt faktorn detta är solenergins utbyggning. Så när vi då går vidare här nu, solar is king. Tack så mycket. Tusen takk, Anders Bjartnes. Greit å få ramme det inn med tanke på de målene man skal nå, nemlig klimamålene. Neste taler det Bjørn Thorud. Du kan bare gjøre deg klar. Det er jo sånn at vi er som regel veldig heldige her i Klimastiftelsen og får veldig gode innledere. Så det glemte jeg å si i start. Tusen takk for alle dere innledere som kommer for å bidra med kunnskapsdeling og deres meninger og refleksjoner. Du kan komme opp her, Bjørn. For neste innleder det Bjørn Thorud. Du jobber da i Multiconsult som seniorrådgiver og er jo da fagansvarlig for forretningsområdet solenergi. Og du har en doktorgrad her fra Trondheim, fra NTNU, i brenselcelleteknologi. Ja. Og du har i mange år jobbet med solenergi og er involvert i solenergiprosjekter i innlandet og utlandet. Så vi har rett og slett derfor gått til selve kilden når vi nå skal belyse dette med hvilken rolle solenergi kan ta i energiomstillingen, teknologi, markedsmuligheter for norske aktører både i utland og i Norge, og til slutt er flytende solenergi en ny mulighet for leverandørindustrien. Alt dette skal du klare på en halvtime. Så vær så god, Bjørn Thorud. Takk skal du ha. Det er jo det blir et komprimert foredrag, det kan jeg si med en gang, for å snakke om alt det der. Skal vi se. Det er jeg tenkte jeg skulle starte litt med markedet. Nå har jo Anders innledet veldig fint om det IEA sier. Og IEA har jo ikke vært de mest ambisiøse på solenergiens vegne, kan man si, opp gjennom tiden. Men IEA har også et forskersamarbeid i det som heter PVPS, som er en Technology Collaboration Platform. De har mange forkortelser i IEA, og de samler inn markedsdata. Altså de anses for å være de sikreste og de mest konservative markedsdataene på solenergi. Så jeg innleder nå med å fortelle litt om markedet, og så skal vi tra det ned i de mer nære tingene mot slutten av foredraget. Her ser vi utviklingen. Det er altså 120 gigawatt cirka i året som blir bygget. Det var i 2019. For 2020 så er det jo mye spennende som drar i hver sin retning, men vi får se. Så for å bryte dette her ned litt og se hvor mye har vi. Dette er egentlig akkumulerte tall, og så er det fordelt på hvor i verden bygger vi. Så de som ikke klarer å lese alle tallene, så er det da til venstre her cirka drøyt 600 gigawatt som allerede er bygget da. Jamfør det med det som er målet, så er det med å bygge 200 gigawatt i året for Kina, det er faktisk ikke urealistisk da.
Men for å se litt nærmere på hvor bygger vi, så tok jeg med dette solkartet som viser da solinstråling. Altså røde områder har høy solinstråling. De lilla har veldig høy, og så merk også Norges plassering på det solkartet her. Men for å se hvor er det vi bygger, den grønne her, det er jo da The Americas, altså hele, altså både Nord- og Sør-Amerika, Mellom-Amerika, som vi ser at det har en interessant vekst. Har vært mye i Nord-Amerika og Kanada, og så nå skjer det også mer nedover sør. Vi ser også Europa, som er betydelig, hvor kanskje mye av denne utviklingen startet med Tyskland. Og så ser vi Afrika. Legg merke til solressursene og samsvaret med hvor mye man bygger. Dette her er jo, og så er det ca. 600 millioner mennesker uten strøm. Så her er det i hvert fall en jobb å gjøre. Og så har vi rundt Kina og Australia, som jo har relativt gode ressurser, og hvor sol er etter hvert ekstremt konkurransedyktig. Hvis vi ser på fornybar som sådan, så er det interessant for en nordmann at det stort sett presenteres som sol, vind og andre unntatt vannkraft. Det er det som du finner i, også i Bloomberg presenterer på den måten her. Men vi ser her vind i blått, gult er sol, og andre i grønt her, da, som også inkluderer bioenergi blant annet. Og det er ikke noen tvil om at denne solfaktoren vokser. Men jeg kan også nevne at vannkraft er jo faktisk litt på vei nedover. Vi som jobber med internasjonalt i vannkraft i Multiconsult merker at interessen er nesten borte. Og det dreier seg mye mer om sol. Hvis vi ser på Tyskland, som har vært starten da, for energivende, startet i 2000, hvor langt har de kommet i løpet av de 20 årene som har gått? Vel, de har gått fra ca. 8% fornybar i sitt kraftforsyning til 55,8% ser det ut til i år. Det er da første halvår i 2020. Da må vi også legge til at her har det vært en reduksjon i forbruket også, som følge av korona. Så det som er tatt ut av produksjonskapasitet er da mye fossilt, mens fornybar har produsert da. Så det, de 10%-poengene de sprang der, har også noe forklaring i det da. Men med Tysklands relativt dårlig utgangspunkt for en fornybar energivende, så har de kommet faktisk ganske langt. Noe av dette her drives jo av pris. Dette er også en form på mange figurer som kanskje noen har sett før. Det er høy pris, 2008 starter den her, fram til nå da. Og det er en massiv nedgang i pris. Da jeg begynte i solbransjen i 2009, så kjøpte vi 220 watts paneler for den prisen der, 4000 kroner, 200 cirka. Og det var på ja, 220 watt. Det samme størrelsen på panelet i år er på kanskje 365 pluss minus og koster 600 kroner. Dette er da priser ut fra fabrikken, så det skal ikke sammenlignes med priser i Norge, men det er det som de store utbyggerne forholder seg til. Så det har vært en virkningsgradsoppgang som er ganske massiv, og en prisnedgang på samme tid. Og det er klart at dette bidrar til lønnsomheten. Lønnsomhet for sol det er ofte veldig vanskelig å beregne. Lazard har gjort et forsøk her med såkalte levelized cost of electricity-beregninger, som jeg kan si at i utgangspunktet er alltid feil, men det er i hvert fall en nøytral måte å sammenligne ulike teknologier på. Man forutsetter her 8% internrente, og så har man sett på sol på bygg, det er de tre øverste. Solparker, disse her to, geotermisk. Soltermisk med lagring, og så er det geotermisk, og vind her. Og så er det gass, nukleær, altså atomkraft, kull og combined cycle. Da. Og disse tallene her, disse oransje tallene, er såkalt marginalkostnader, altså for nedbetalte anlegg. Så det viser er at i hvert fall utbygging av solkraftverk har en marginalkostnad som er konkurransedyktig med atomkraft, gasskraft og combined cycle-anlegg, som er nedbetalt. Det kan være billigere å bygge nytt framfor å la det fortsette å kjøre. Så det viser konkurransedyktigheten, men så er det også det her at disse prisene gir på en måte ett bilde hvis du har en fast pris. Det har man noen steder, men der hvor det overhovedet ikke stemmer er her oppe på bygg. For der er ofte alternativprisen noe helt annet. Det kan være at du betaler, fordi at du betaler nettleie og skatter og avgifter i tillegg for den strømmen du kjøper, men du produserer til den prisen der. Men det kan også være at alternativkostnaden er målt i kroner per kvadrat.
Det er fordi at hvis du integrerer solceller i bygget som tak eller som fasade, så er alternativprisen pris per kvadrat. Og hvis det koster 3500 kroner å bygge en solcellefasade per kvadrat, og det koster 3500 kroner å bygge en teglsteinsfasade per kvadrat, da har du i prinsippet gratis strøm og uendelig lønnsomhet. Men det er faktisk realiteten da. Et annet interessant perspektiv det er å se på hvor er det vi bygger. Nå så vi LCOE først, og de billigste er jo disse solparkene. Det er den blå delen av søylen, og den oransje her er altså på tak. Og av de 119 gigawattene som ble bygd i fjor, så er altså en tredjedel på tak. Vi har ikke så mange vindturbiner på tak i verden. Vi har heller ikke så mange kullkraftverk. Men det betyr også noe annet. Det betyr at vi bygger ned allerede bebygd areal. Det betyr at herr og fru Schmidt eller Hansen eller Svensson kan produsere til seg selv. Og det betyr at det kommer nye penger inn i energimarkedet. For hvis vi skal energiomstille, så vil den blå delen av søylene her, det er jo da energiselskapene. De har sin mengde penger og den kapitalen de har tilgang på. Mens når hvermannsen kan bygge, så er det nesten uendelig tilgang på penger. Når ASKO kan bygge solceller, det kommer fra et helt annet pengepott. Og hvis vi går litt mer inn i byggene, så er det interessant å se at det er jo ikke bare solceller hvor prisen synker over tid. Så den figuren her, prisen går ned over tid, virkningsgraden er bedre, batterier, prisen går ned over tid, og IT og datakraft. Og det her møtes i fremtidens bygg da. Solceller er sånn at per i dag så produserer de billigere strøm enn det er å kjøpe fra nettet. Og når den strømmen er billigere, og du selger den også, hvis du selger den ut på nettet, så selger du til en dårligere pris. Så vi ønsker å bruke den selv. Og dermed så er det jo fornuftig å ta i bruk teknologier som gjør at du bruker mer selv. Så det systemet som er illustrert her fra SMA, det er jo salg i Tyskland i dag blant annet. Og da kan din Miele eller Bosch vaskemaskin eller oppvaskmaskin kommunisere med solcellene og kjøre vasken når det er sol på taket. Uavhengig av at du skal fly rundt og skru på. Du skrur den på morgenen når du drar på jobb, og så er vasken ferdig når du kommer hjem, sånn som det pleier å være, bare at den starter litt senere. Varmepumpen kan produsere også varme når det er varmt, eller når det er sol, og lagre det som termisk varme i et varmtvannslager, som er et veldig billig batteri. Eller du kan selvfølgelig ha et batteri i huset, eller i bilen. Det ser jo veldig fint ut, men er det noen sammenheng? Er det virkelig sånn? Hvis vi ser på elbiler, globalt sett, da, så har jo IEA igjen sett på om det er noen sammenheng. Nå har man jo lagt disse to grafene opp på hverandre ved å ha forskjellige skala på høyre og venstre side, bare sånn at jeg gjør oppmerksom på det. Men det ser jo ut i hvert fall som de har samme form, uten at dette her kan være en konklusjon på at det er en direkte sammenheng. Da. Men jeg synes den er veldig illustrativ. PWPS sier selv at utviklingen av det globale elbilmarkedet er 10 år bak sol. Det er cirka. Det er det man sier. Er det noen sammenheng med varmepumper da? Her har jeg ikke en graf som ligger oppå hverandre, men dette er da salgstall på enheter fra den europeiske varmepumpeforeningen. Og vi ser at her har det i hvert fall skjedd et taktskifte mellom 2014 og 2015, hvor salgstakten øker. Og så er det fortsatt en forsvinnende liten andel av varmeproduksjonen i Europa som er på varmepumper. Det er hovedsakelig olje og gass som brukes i de private hjem og i anlegg, og en del fjernvarme. Men det er i hvert fall en endring. Det er også sånn at Tyskland har en egen feed-in-tariff for varmepumper, og varmepumper som skal selges i Tyskland må være såkalt smart grid ready. Det vil si at du skal kunne styre dem til å lagre energi på varmtvannstanken når det passer enten deg eller griden. Batterier. Dette er omsetningstall. Dette er hentet fra ulike kilder, men omsetningen på batterier ser også ut til å stige, til tross for et ganske imponerende kostnadsfall. Det ligger jo ikke inne i figuren her, men vi kan si at den akselererer den nå. Og hvis man spør da og prøver å finne koblinger med dette med solceller og elbiler, så er det jo gjort det i Tyskland for et år siden cirka, så sa 77% av de spurte i en undersøkelse at den viktigste grunnen til å kjøpe en elbil var at de skulle bruke overskuddstrømmen fra solcellene på eget tak. Det var grunn nummer én. På andre plass kom miljøvern og
Gått nedfor på tredjeplass, så sier de at de vil bidra til energiomstillingen. Og så er det teknologinerdene på 44%. Og så er det det å være uavhengig av olje som er nederst da. Hvis du skulle gjort den samme undersøkelsen i Norge, den er ikke gjort enda, men det kunne vært veldig spennende. Så er i hvert fall vår erfaring fra bransjen at det er omvendt. Hvorfor kjøper du solceller? Jo, fordi jeg har elbil. Så det her henger sammen. Og det er også sånn at i elbiler i Tyskland har lenge blitt solgt med den løsningen her. Kjøp en elbil, få med deg en carport med solcelletak. Og hvis du vil være sikker på at du kjører bare på solstrøm, så følger du med et batteri til et annet. Så derfor så er det sånn at solenergi, ofte, i hvert fall i Europa og i Vesten, åpner opp døra for smart grid og for nye teknologier. Har du sol på eget tak, så lønner det seg å bruke mer av den. Du tar tak i smart styring, komponenter som bruker smart, batterier i biler, det øker verdien. Og så kan andre bygge forretningsmodeller opp på det, som virtuelle kraftverk, som igjen gjør at det blir plass til mer sol i nettet. Det er ikke bare i Tyskland, dette her er også bygd i Norge. Fin film på YouTube. Men her, Rema 1000 for Vagle, har jo solceller på taket, en batteribank og en termisk tank for å optimalisere eget forbruk. Og gi billigere mat da. Så for Norges del da. Det er jo et landskap som er litt vanskelig å operere i når det gjelder sol. Vi skal snakke om det generelt, for det er utrolig mange nisjer. Jeg har ikke tenkt å gå inn på alle disse her nå. Dere vil kjenne igjen noen av dem. Men dette er altså grunnproduktet, en solcellewafer, som kan bli moduler, kraftverk, bygg. Dette står nede ved togstasjonen. Det kan være på tak, industritak eller på landsbygda, eller det kan kutte kostnader i kullindustrien i Australia, faktisk, er det bildet her nede. Eller sånne lamper. Hvis vi ser på norske selskaper i sol, så er det sånn at da jeg begynte i 2009, så var det stort sett de helt til venstre her. REC, Norsun, Norwegian Crystals, og det selskapet jeg begynte i, Scatec Solar, det var vi som holdt på med solenergi, og drev med eksport. Og det var mye hardware-eksport. Men dette er altså bare et utvalg av selskaper som driver med eksport nå i de forskjellige nisjene. Pico-systemer som gir strøm til landsbygda, erstatter paraffinlamper. Her har vi Solar Village, Bright og Tsunami, fuel-saver-løsninger, solparker, hvor flere nå har kommet inn på bransjen, eller kommet inn i denne delen, i eksportvirksomhet. Og flytende solkraft, ikke minst, som er kanskje en av de raskest voksende og mest spennende bransjene for norsk næring. Og så har vi det norske markedet, hvor jeg har dessverre utelatt forferdelig mange aktører, men det er rett og slett ikke plass på høyre side i figuren her. Det sier kanskje Trine noe mer om etterpå. Og, tror du eller nei, solenergi er faktisk Norges nest største eksportrettede fornybarnæring i 2018. Og av det så er da 2,5 milliarder av de 3,6 milliardene som står her. 2,5 milliarder var ren eksport av hardware, og så er det utenlandsomsetning på toppen her. Altså dette her er typisk da datterselskaper som produserer strøm og gir konsernbidrag til selskaper i Norge. Så vi er altså godt å være større enn vannkraft, større enn vindkraft, og havbasert vind er da absolutt størst, med kanskje Fred Olsen som den største bidragsytteren. Her kommer det nye tall på fredag, så det tenkte jeg skulle... Vi har laget et studie som er oppdatert, og det presenteres av en kollega på fredag. Du kan følge lenken her. Hva så med flytende sol da, som vi synes er spennende? Det er det at dere ser markedsveksten på høyre her. Akkurat denne uken så pågår det et seminar om flytende sol i Singapore, som da har blitt digitalt. Men Norge har altså lange maritime tradisjoner innenfor akvakultur og shipping og olje og gass. Og det er der hvor vi ser at flytende solenergianlegg feiler ute i verden, det er det fordi at det er forankringssystemene som går sikkert. Og akkurat det har jeg en idé om at nordmenn kan ganske bra. Det har vi jobbet med før. Vi kan også ganske mye om solkraft, og vi kan noe om operasjoner til havs, og vi kan veldig mye om ting som skal flyte og leve lenge og være billig. Så gode testmuligheter i Norge. Og hvorfor er dette her så interessant? Vel, i hvert fall sammenlignet med offshore vind, som er veldig interessant, så er dette allerede lønnsomt. Den figuren her viser da enkelstående kraftverk som er monitorert av Ceres i Singapore. Hva har det kostet å bygge de? Og her, den grønne her, det er hva det koster å bygge på landjorda. Det vil si at det koster ikke nødvendigvis veldig mye mer å bygge på vann enn det gjør på land. Og det er sånn at i solbransjen så er det areal som er en drivende faktor for å få stor produksjon. Og
Det er ofte ikke tilgjengelig areal der hvor det bor folk. Solparker bør være store, de bør ha et tilgjengelig landområde, ikke så langt fra folk, fordi det koster penger å transportere strømmen dit hvor folk bor. Og det er ikke alltid så lett å få de to tingene til å klaffe. Hvis ikke de klaffer, så blir ting dyrere. Men på sjø, på flytende, på innsjøer, så er det mulig. Folk bor gjerne der hvor det er vann. De bor enten nede ved sjøen eller langs med vann. Kanskje de har vanningsanlegg som de bruker, for du kan ikke bygge en solpark rundt en innsjø hvis du driver jordbruk der og driver med vanning. Men du kan bygge det på sjøen. Og så trenger du kanskje ikke å bygge hele sjøen. Så bare i Asia så er det estimert at på de innsjøene som finnes i Asia, bare på innsjøer og nærliggende shore, så er det ca. 10 terawatt peak potensialet hvis du bruker 10% av overflaten på arealet. Så det å få tak i nok arealer til sol på global basis blir ikke vanskelig når du tar tilbake ting flytende. Og så er det det med å se på den totale systemet. Fordi sol og vind viser seg jo å være i motfase. Ja, de fleste har kanskje kjent det på kroppen eller observert det. Vi vet i Norge at det er mer vind om vinteren, og det er mindre om sommeren, og mer sol om sommeren og mindre om vinteren. Det ser vi her. Dette er total energiproduksjon fra sol og vindkraft i Tyskland. Grønt og blått er vind. Dette her er sol på toppen. Dette er fra 2018. Det er ikke laget noen figur for 2019. Men vi ser at det er mangelen på vind på sommeren veies opp av sol på sommeren, og vice versa på vinteren. Og hvis vi ser på dette fra sånn kraftsystem-driftsperspektiv, altså Statnets øyne, så er det sånn at sol og vind produserer på ulike tidspunkt også gjennom døgnet. Så figuren til venstre her, så er det plottet solkraftproduksjon, reelt sett, 50 gigawatt på skalaen der, og vind, 45 gigawatt på skalaen der. For hvert sånn røde punkt, så er det da plottet hvor mye sol og vind hadde vi på det tidspunktet. Og for det punktet her, så er det altså 20 gigawatt sol og 25 cirka vind. Og det vi ser er at de produserer aldri maks samtidig, men det er stort sett alltid produksjon. Det betyr at man kanskje ikke har behov for så veldig mye lagring hvis du kombinerer ulike energikilder. Og det er veldig interessant fra systemperspektiv. Det samme gjelder også for vannkraft. Det anlegget som er bildet her, som er fra Liberia, som er et prosjekt vi har gjort, det er leverer strøm til hele Liberia, pluss det har dieselkraftverk i backup. Men det er altså, de tørreste månedene i året så er det ikke nok vann. Da er det nesten 100% dieselproduksjon. Men ved å legge solkraft både flytende der og bygge det ved siden av, det er en fotomontasje, bare gjør oppmerksom på det, det er ikke bygget enda, så har vi sett at da kan vi øke både vannkraftproduksjonen og den fornybare andelen i Liberia. Og det er mange kraftverk hvor dette her er aktuelt. For tiden så holder vi på med 3 sånne kraftverk i Kenya og utreder de mulighetene der. Og ser på hybridisering og samkjøring av sol og vannkraft. Hvordan kan vi utnytte vannressursene bedre ved bruk av sol, sånn at vi kan få 1% til å bli 3? Verdensbanken har også satt fokus på dette her, og vi mistenker at kanskje er det Verdensbankens fokus på hybridisering av vannkraft som gjør at man ikke bygger så mye ny vannkraft. Fordi man ser at man kan øke produksjonen der hvor infrastrukturen allerede er. For her er det allerede nettilkobling. Her er det arealer. Sånn at du kan kutte kostnader ved samlokalisering også. Men for å få en veldig god integrasjon, så kommer du veldig fort til kort med kun solkompetanse. Du er helt avhengig av den vannkraftkompetansen for å få den totale synergien ut av dette her. Det er det vi har sett. Derfor så mener vi at dette her er spesielt interessant for norske miljøer. Vi har de miljøene som kan få ting til å flyte og holde seg der, selv om også vannivåene går opp og ned og er ikke uforutsigbare, men det er i hvert fall variable. Og så kan vi bygge vannkraftverk, og vi forstår hvordan de fungerer, og vi forstår hvordan vi kan få de til å fungere sammen til beste for alle. Og så har jeg da snakket mest om dette i utenlandsperspektiv. Det er selvfølgelig også interessant i et norsk perspektiv. Vi har litt
Altså, hvis vi får det til her, så får vi det i hvert fall til andre steder, for vi har litt mer isproblematikk, særlig på høyreliggende magasiner og sånn, som de ikke har i de markene vi opererer med her. For Norges del så har vi gjort en beregning tilbake i 2014, hvor vi så på norsk bygningsmasse. Altså var, og vi har ikke telt hver eneste bolig, jeg innrømmer det, men vi har brukt arealtall og det som finnes av statistikker til å estimere potensial for norsk kraftproduksjon på bygg. Hvor vi ser at i år så er det drøyt 15 terawatt-timer som kan produseres fra norske tak. Og da er det bare det som vi anser som brukbart areal, altså vi har trukket fra masse areal. Det er jo piper og oppstikk og masse sånne ting. Nordvendte tak og så videre. Og så kan vi bruke fasader. Sør, øst og vest fasader. Og så er det lagt inn noe på vinduer her. Det er kanskje mer en teoretisk bit da. Det må jeg være ærlig på. Men det er hovedsakelig så er det opp til 30 TWh. Vi ser fra oss at 2030 er det tekniske potensialet. Det er på grunn av økt bygningsmasse. Men det som vi ikke har tatt med her, det er for eksempel å bruke solceller i støyskjermer, som også representerer et ganske stort potensial i Norge, altså integrert i infrastruktur. Og vi har ikke tatt med solparker eller noe sånt nå da. Så det er ganske stort potensial. Og vi mener at solparker kanskje også er modent i Norge per nå. Vi har sett på noen caser og begynt å regne litt på det. Det bygget nederst til høyre her, det er Rema 1000 sitt bygg Login Vinterbro utenfor Oslo, som har 2,5 megawatt solkraft bygd på taket, hvor det også er brukt kraftverksteknologi. Så det er et lite kvantesprang i teknologi brukt på tak, og i tillegg til det også kostnadsmessig. Så her dro vi kostnadene ned med 10-15%. Og dette er blant de billigste typen anlegg som kan bygges i Norge. Det bygges nå tilsvarende anlegg på... Nei, det kan jeg ikke si. Det kommer det sikkert en melding om. Men ja, det kommer flere sånne anlegg. Det kommer sånne anlegg. Det kommer flere sånne, og det er jo fordi at det er konkurransedyktig, og det bidrar til billigere mat, rett og slett. Fordi at du sparer driftsutgifter over lang tid, og det er forutsigbart. Og legg merke til her at det er ikke bygd på helt taket, og det er også noe med norske reguleringer å gjøre, at vi, det lønner seg ikke. Men for solparker da, så er det sånn at hvis vi regner ut spesifikk ytelse fra dette taket og sammenligner med solpark som har en eneakse tracker med tosidige solceller, så kan vi øke produksjonen, den spesifikke produksjonen, med 67%. Det er ganske massivt. Og, men vi, klart, vi selger på et annet marked. Alternativprisen på det taket her er noe helt annet enn det der. Da. Så vi mener da at i hvert fall produksjonsteknologien og kostnadene begynner å nærme seg et nivå hvor vi kan se solpark i Norge, og blir det på dyrka mark, så er det noe som lar seg kombinere også med jordbruk i det som vi kaller for agrovoltaics, som er en liten nisje igjen innenfor solcellparken. For eksempel beiteområdet til sau er også veldig mye brukt fra før. Så jeg tenkte nå at jeg skulle ta og oppsummere litt i forhold til de norske mulighetene, og Solar is King ble sagt her fra starten, for å bygge opp under den. Vi har, i Norge så har vi utdanning innenfor sol, skjer i dag stort sett i de forskjellige selskapene, eller ved å hente inn arbeidskraft utenifra. Så enten så går man til opplæring hos en installatør eller hos sine arbeidsgiver. Noen enkelte steder har utdanning. Men heldigvis er det mange engasjerte studenter som kontakter selskaper som oss og andre og skaffer seg en relevant utdanning i forbindelse med mastergrader og bachelorgrader. Men dette er det en liten jobb å gjøre. Hjemmemarkedet er allerede, jeg vil sagt at det er imponerende bra forholdene satt i betraktning. Det er kanskje det tøffeste solenergimarkedet i hele Europa. Og det er sikkert flere installatører som vi skriver på. Men til tross for det så klarer man også å få til ganske solid vekst. Og man klarer å bygge selskaper som går til eksport. Og hvis ikke jeg husker tallene helt feil, så er Norge det landet i Norden som har høyest solenergieksport. Så vi klarer oss relativt bra der. Men
Dette de to kan si, grunnsteinene som et eksportmarked er nesten nødt for å stå på. Det å lære solenergi hjemme, bygge kompetanse som du kan ta med deg ut da. Siste slide her, bare for å demonstrere at solenergi virker også på Svalbard. Dette er testanleggen der oppe. Takk for meg. Tusen takk skal du ha, Bjørn. Et spørsmål. Nå skal jeg gå et annet sted, så ikke for den der, det lyset midt i fleisen. Det er jo sånn at i Norge så kan vi veldig mye om offshore, på grunn av oljenæringen, og man kan jo da, som vi snakket om i sted, også mye i forbindelse med havbruksnæringen. Så det burde jo være et kjempepotensial for å også lære seg mer om dette som går på sol på vann. Men det er veldig sjelden skriverier om det, og det er veldig lite snakk om det, så hva tenker du man burde gjøre, eller hva? Hvordan ser du dette for deg? Ja, altså det som jeg veldig gjerne vil si da, det jeg synes at det er, hvis du ser på flytende solenergiselskaper globalt sett da, så har Norge faktisk en ganske bra base til tross for. Og så er det jo noen koblinger her til offshore, altså du ser Moss Maritime står jo på listen her også. Hvis du ser på de selskapene som er interessert i flytende sol, så kan vi også peker på Equinor her borte, sånn at det er og Statkraft og Scatec Solar for så vidt. Men vi har den kompetansen som skal til, men det er, du må på en måte ha den der solkompetansen i tillegg. Fordi jeg har også sett konsepter på flytende solenergi som er basert kun på det å lage ting som flyter i sjøen, men som kanskje ikke har fått med seg den solkomponenten, sånn at det det flyter, men det flyter ikke markedsmessig, fordi at det blir ikke et bra solcellanlegg på toppen av det. Så det er veldig viktig å ha den kombinerte erfaringen. Da. Og det er jo Ocean Sun da, som har gått på børs, det er jo en mann som har jobbet i solenergien og har jobbet i olje og gass, og nå lager et selskap som er flytende sol. Så det. Bare en sånn politisk greie her. I vår så ble det jo gitt rett og slett det som ble kalt tidenes skattepakke til oljenæringen for at man skulle komme seg gjennom koronasituasjonen og fordi at leverandørindustrien skulle få litt grann tid på seg til å omstille seg. Hvordan ville du, burde snart de pakkene gå til, hva skal jeg si, solenergi og andre ting man skal leve av lenge etter at oljen ikke har så stor betydning for norsk økonomi? Trenger man noen pakker her? Eller? Ja, altså det som er utfordrende for disse flytende solenergiselskapene er alle i startfasen. Altså det er ikke såkalte bankable produkter, så de kan ikke selge til en solpark i morgen. Det kan de ikke. Ikke neste år heller. De må demonstrere at teknologien virker, både for seg selv, deres kunder, men ikke minst banken til kunden. Banken til kunden må tro på at den teknologien virker, og at den holder i 25 år. Og da må du rett og slett bygge. Og det må man enten gjøre på egenkapital, eller ved at noen som er veldig risikovillig. Og der kunne jo starten vært inne og kommet med risikovillig kapital og hjulpet til at du får bygget et demonstrasjonsanlegg som demonstrerer at det virker over tid. Da. Så de er i det vi kaller for mer eller mindre dødens dal, finansieringsmessig. Det er mye forskningspenger for å forske fram løsninger, men det å få vist at teknologien virker, som er helt nødvendig for å få teknologien ut, det er veldig viktig. Og der er det jo da Ocean Sun som er kommet lengst, men jeg tror vel at de kunne sikkert de sammen med alle andre ville nok ønsket seg litt mer hjelp. Så her er det bare å tenke seg om politisk. Tusen takk skal du ha. Du blir jo her i salen, og du skal også svare på noen spørsmål som kommer inn til de som er på webinar på Big Markers, så da kan du bare gå bort og gjøre det. Takk skal du ha, Bjørn. Mulig vi trekker deg opp litt senere. Stor applaus til Bjørn. Da skal Lars-Henrik drive på med litt grann spriting her. Det er jo blitt så populært. Så kan neste innleder komme opp. Det er deg, Trine Kopstad-Berentsen. Og det er jo sånn at partnere i solenergiklynga, som du er daglig leder for, dere har en visjon om å gjøre Norge til verdens beste arena for innovasjon og testing innen sol- og da, energisystemer. Og hovedmålet deres er jo å utvikle og skape vekst ved å industrialisere bærekraftige solenergiløsninger i verdensklasse. Det er altså mantra som dere jobber utifra. Og så da skal du rett og slett innlede om hva skjer i Norge rundt innovasjon, testing av sol som del av energisystemene, samt mulig fremtidig verdiskaping knyttet til solenergi. Så vær så god, Trine Kopstad-Berentsen. Tusen takk for introduksjonen. Er denne på dere? Ja, så flott. Veldig bra. Tusen takk for invitasjonen her i dag. Veldig spennende å være her og se folk igjen. Det er også deilig, selv om det bare er disse 25 i salen.
Jeg går rett på sak, jeg. Og jeg har jobbet med solenergi i siden 2013. Da var det en liten gjeng på en 20 selskaper som ønsket en arena for å samarbeide. De trengte å jobbe med barriere for sol i Norge. Hvorfor tar det ikke helt av her? Og hvor trykker skoen? Og det å utforske mulighetene. Så ble dette her en næringsklynge, og vi fikk jo da finansiering hos Innovasjon Norge i det nasjonale klyngeprogrammet. Så nå er det vokst og er en 100 selskaper som jobber sammen, både i forhold til det nasjonale markedet og det internasjonale markedet for sol. Og så har vi da en femårig satsing i forhold til, og det Bjørn har vært inne på mye av det i dag, altså, det er litt viktig å tenke på sol, at det ikke er dette panelet bare du slenger på taket. Og det er sol i systemet. Man må tenke at det er en del av et energisystem. Det skal ha noe lagring. Det henger sammen. Det er et styringssystem. Det skal optimaliseres. Det skal integreres i et bygg, og så videre. Så dette her er en viktig del av solenergibransjen. Tenk at det er et energisystem. Og så er det ren energi for alle, som er en ikke unaturlig satsing. Det er de store solparkene, både på land og på vann. Veldig mye er det internasjonale markedet og de store parkene man er vant til å se, men vi ser også at det begynner å røre på seg, forretningsmodeller på dette her i Norge også. Og så er det en liten gjeng med en titel selskaper som jobber i solenergiklyngen innenfor off-grids. Og her er det da markedet mot utviklingsland, altså de som virkelig trenger det mest. De trenger strøm, og da er solenergi cleaner, faster, cheaper løsning. Der har vi også skrevet en rapport som er et god kunnskapsnivå på det som ligger på våre sider. Og så er det dette med utdanning som ble nevnt, og vi får høre litt mer om dette her etterpå, er jo altså kapasitet for vekst. Det er jo sånn at vi skal ha fremtidens arbeidsplasser. De er ikke innenfor olje, men de er innenfor andre områder. Og vi trenger innenfor solenergi veldig mange ulike universiteter og høyskoler som jobber innenfor solenergi og fagskoler og så videre. Det er tverrfaglig, det er finans, det er prosjekter, det er teknisk, og det er på en måte veldig mange av håndverksdisiplinene som er innenfor her. Så det er utrolig viktig. Ja. Du var inne på det. Det skal være verdens beste testarena. Vi er veldig gode på å teste og pilotere. Vi er kanskje ikke så gode på å skalere. Men bare for at det ikke skal være noe tvil, altså solenergiklynge jobber kommersielt. Det handler om å skape forretningsmuligheter for partnerne, men å redde verden samtidig. Og det kan man faktisk klare. Et stort bilde, jeg skal ikke gå gjennom det, men det er klart at det er en del selskaper som jobber innenfor solenergi i dag, og vi har ikke alle som partner, men veldig mange. Og de jobber innenfor veldig mange ulike deler og verdikjeder. Vi har også med oss en rekke offentlige utviklingsaktører og andre NGO-er og så videre, og ikke minst forskning- og utdanningssiden. Hvis man tar for seg den norske verdikjeden da, på sol, så har vi på en måte en 100 års silisium-metallurgisk industri kompetanse å stå på. Og vi er jo da veldig dyktige på å lage det som er innsatsfaktorene i et modul, silisium og wafere som en del av det. Og det er liksom, vi lager jo verdens reneste da, silisium, med det laveste CO2-avtrykk i verden. Og det reduserer ganske mange tonn med CO2 rundt omkring når det legges på tak og i parker. Vi har ikke den delen av verdikjeden som går på celler og moduler. Det er de langt bedre på å sette sammen i Singapore og andre steder. Men vi har også en veldig god gjeng innenfor konsulenthusene, altså det med prosjektutvikling, prosjektstyring. Veldig mye kompetanse på sol i Norge er på konsulentleddet, og nå har Bjørn vært her, men jeg ser også at dette begynner å komme opp veldig gode fagmiljøer hos de andre konsulenthusene. Asplan Viak, Nordkonsult, Covi og så videre. Og det er kjempebra, det er en veldig viktig del av denne bransjen. Og så har vi mye teknologiutviklere, og vi så på flytende sol her, en 3-4 nye på flytende sol som ble medlemmer i år. Det er ganske kult. De lager også teknologi på hvordan dette skal flyte på sjøen. Så vi har en del der også. Og så er vi gode på å lage solkraftverk som produserer strøm. Og da er man jo selvfølgelig kjent med Scatec Solar, Norsk Solar og så videre. Og vi er gode på den delen av bransjen som er integrasjon, drift, finans. Altså det som er å optimalisere anlegget, styre anlegget etterpå.
Og så ser man liksom tilbake i tid da, så det inntil Tyskland energivende virkelig dro fart, så var jo faktisk installert kapasitet på sol, den var veldig stor i Norge. Det var størst i Europa, og i hvert fall. Og da var det jo disse hyttepanelene som veldig mange har da. De står der ennå, de, 40 år senere. Det er mulig at noen må reise til hytta ved siden av som har strøm for å lade mobilen, men det er der, og det funker 40 år senere. Og så var det jo på fyrlykter over det hele Norge. Og så kom jo Tyskland, og da virkelig ble jo kapasiteten større andre steder, naturlig nok. Og så vet jeg GTX skal snakke etterpå, og som hadde det første installerte anlegget som ble knyttet til nett. Men det var før min tid, og jeg fant litt sånn når jeg googlet dette her, fra TU fra 2013, da hadde jeg begynt å jobbe med sol, så var dette her, jeg tror dette var den første plusskunden til Hafslund. Og så var det da Tor Christian Thu i Fusen som hadde installert dette på taket sitt hjemme da. Og da var vi virkelig i gang, det var i 2013. Så begynner dette å vokse litt, faktisk. Og vi begynte da i mars å kartlegge, solenergiklingen kartlegger vi jo hvert år. Var installert del i fjor, og i 2016 så kom vi, da hadde virkelig begynt å vokse og gjøre litt grann av seg her, og det var veldig spennende. Og vi så da at det som var de sterke driverne for hjemmemarkedet var jo skjerpede byggkrav, prisen hadde gått ned, og det var rett og slett økt fokus på miljø. Og så hadde vi en del sterke kunder, altså ASKO er nevnt i dag, og jeg vil også trekke frem Oslo kommune, som var veldig sterke drivere i å få i gang markedet, og teste, feile litt, bygge bestillerkompetanse, som vi ser er en veldig mangelvare i Norge fortsatt. Og så ser vi at når vi talte opp nå i 2019, at da er det installert 51 megawatt peak nye solcellekapasitet i Norge, og det er en da dobling fra året før. Og etter hvert nå er dette her veldig nettilknyttet. Det er næringsbygg og boliger som utgjør den største delen av markedet, og bygningsintegrert og off-grid-løsningene er fortsatt veldig små nisjer. Og det har vi sett begynt å røre litt på seg nå også med turisthytten og så videre, og det er veldig gledelig. Men vi ser jo nå effekten av en offentlig politikk som har begynt å virke. Plusskundeordningen og Enova er utrolig viktige rammebetingelser for å få dette markedet i gang i Norge. Og vi nådde jo da 120 megawatt peak da i 2019, og når vi regner oss bakover så er det en 8 ganger på 5 år. Så dette her er jo det er jo fortsatt en litt lite marked, men er en veldig rask utvikling da. Så det er interessant for å følge med på. Og så kom korona, og da begynte vi å telle opp og så litt på Enova-tallene, og så vi det at det var en sånn 3 måneders forsinkelse på det. Og det var egentlig viktig som Enova var klar over selv, så vi tok kontakt med dem, satt oss ned, tok en prat, og viste jo da til at dette var riktig nok bare på eneboliger da, så når du sier Anne, at markedet har gått veldig ned, så er det på eneboligsiden. Vi ser at i år så kommer vi til å lande på cirka det samme, rundt 50 megawatt peak, men på eneboliger så var dette drastisk, og veldig drastisk for en del av installatørene også. Så i august 72% cirka ned i forhold til året før. Og det er jo en trist utvikling, og vi ser da at forbrukerne er veldig, veldig sårbare for de politiske signalene som kommer, som ble nevnt her. Det kom en god rapport da, som likevel var et sånt frisk pust da, fra IEA, at Recovery Report viste at sol og vind, det kom faktisk til å ha vekst globalt i 2020, i motsetning til veldig mange andre næringer. Så det var noe, noe positivt i det hele. Og så er det jo sånn, ok, hva er da nasjonale mål og potensial for Norge når det gjelder solenergi? Og det er jo ikke godt å si. Det finnes veldig lite strategier, det finnes veldig lite målsetninger, dokumenter offentlig i det hele tatt. Så det beste er vel kanskje da NVE, som er jo en konservativ aktør oppi det hele, men de har nå i hvert fall et årlig scenario da, på kraftproduksjon og utvikling i Norden, og en prognose frem mot 2040. Og de har sett at da, ok,
Okay, med den veksten som vi har spådd, så det rundt 7 terawattimer produktion fra sol i sitt scenario i 2040, det vil si mellom 4 og 10 da. Og hvis det riktig, så vil det ligge til grunn at vi må installere rundt 15-20% av alle byggene innenfor bolig, industri, næringsbygg, lover, må da ha sol på taket. Det det betyr da. Og det vil jo kreve selvfølgelig en betydelig vekst i bransjen og stabile rammevilkår. Det som interessant at her jo ikke solparker inkludert, og vi ser jo det at fra Sverige, at når det begynner å røre på seg, så tar det jo veldig fart da. Og så det jo, hvor mange arbeidsplasser det da, i sol? Og det den rapporten som Multiconsult gjør hvert år, som Bjørn viste til. I 2018 var det 1900 årsverk i sol. Og veldig mange av de jo tilknyttet av silicium wafer-produksjonen hos REC og Norsun og Norwegian Crystals. Men hvis du bryter det ned, da, så det sånn rundt 600 årsverk knyttet til utbygging og rådgivningstjenester. Og det vi vet at sol jo arbeidskrevende, så sysselsetter utrolig mange. Så for hver megawatt peak så det sånn cirka 6,3 årsverk. Så når vi var i Rogaland i går og i Stavanger, og vi skulle møte med noe der, så sa jeg til min EU-rådgiver Maja at ta noe frem det da, at hvis du setter i gang utbygging av sol i denne regionen, så vil det faktisk være 6,3 årsverk cirka knyttet til hver megawatt peak som bygges ut da. Og et ASKO-tak da kanskje 1,5, ikke sant? Sånn at det her noe som virker. Og hvis du da begynner å ta de 300 som jobber med installasjon da, i Norge cirka nå, og tenker at det en cirka samme utvikling i år som i fjor, så vil dette her vokse selvfølgelig. Og da har du igjen ikke tatt med parkene da, men det skaper lokale jobber. Det en håndverker, det en taktekker, det en snekker, det en elektriker. Det kommer du også til å si litt mer om, Martin, sånn at det skal man ta med seg. Så status for Norge jo da at dette her en sterk vekst. Relativt lite hjemmemarked, men allikevel og et mye større eksportmarked. Det som kanskje den største utfordringen jo mangel på kunnskap. Og det det vært siden vi startet. Og det liksom hvor da hele verdikjeden, utdanningssektoren hele veien. Og det over hele fjøla. Men det som kanskje det mest krevende jo, synes jeg, når energimeldingen ble utgitt i 2016, da, så var det på en måte dokumentert da, hvor lav kunnskap det om sol i Norge. Og det jo krevende når da reguleringsbestemmelser, myndigheter, de gjør jo da sine beslutninger uten tilstrekkelig kunnskap. Det synes jeg veldig problematisk. Og de har ikke tatt inn over seg dette her. Dette store, og det vokser og så videre. Men hva betyr det for Norge? Jo, vi vil jo selvfølgelig ta en del av den utviklingen. Og vi har de beste forutsetninger. Men da må vi ville det. Så det med lav bestillerkompetanse, og særlig hos kommuner og i private byggaktører, dette her en virkelig barriere. Det også et mangel i toneangivende FoU-miljøer. Vi trenger langt mer kunnskap, forskning, både på plusskunder og smart grid og så videre. Og vi trenger det på solkraft, også på system. Vi gode på silisium, materialteknologi, men vi trenger på en måte på helheten. Ja. Og så ser vi også at det med byggenæringen jo der det også veldig lav kunnskap. Man tenker liksom at sol en teknologi blant alt mulig vi driver med. Og så tar man ikke innover seg at man jo en kraftprodusent. Byggene jo kraftprodusenter. Og det vil det bli etter hvert. Så der det jo utrolig viktig å jobbe sammen da, kraft og byggenæringen. Det vi også ser at reguleringene veldig utdatert, og de i endring. Bjørn nevnte det så vidt, men det klart at du ikke tar i bruk de mest lønnsomme takene da. Det her det mest sol på dette taket, og det trenger vi på det bygget der, for der svømmehallen, eller der elbilene. Nei, det kan du ikke, for det ligger veldig mye hindringer da, på å kjøpe og selge strøm mellom bygg. Og så her det rett og slett krevende, og det foregår da veldig mye av ny forretningsutvikling bak måler og så videre, og det veldig uklart hva som
hva som er lov og ikke. Og, og samfunnsøkonomisk er det jo rett og slett ikke bra, tenker jeg. Ja, denne her ble nevnt i dag. Men når selv IEA sier at sol blir kongen, da har det begynt å skje noe. For det har vært på en måte det som har vært mest pessimistisk og konservativ av, av de rapportene og prognosene som har vært gitt ut. Jeg synes også dette er en veldig god rapport som kom nå i høst. Og, og det er DNV GL sin. Og de sier jo at det er ikke noe silver bullet for å bremse lokal, global oppvarming. Og de foreslår da ti trinn for dette her. Og det som er verdt å merke seg er at trinn nummer én, sol må vokse 10 ganger. Og vind, ikke sant? Sånn at her er så tydelige beskjeder om hva som kommer til å skje. Og lagring, veldig viktig del. Det å bygge opp en storproduksjon av batterier, og det å bygge ut teknologi, og både i lagring, men også for at nettet skal ta imot all denne nye kraften fra vind og sol, blir veldig viktig fremover. Og så synes jeg det er interessant å ta et blikk på våre nordiske naboer, fordi det er klart, der er det en langt mer aggressiv vekst enn vi har i Norge. Og det er ikke så veldig rart. De har jo helt andre insentiver. Danmark har jo størst installert kapasitet. Men jeg synes det er veldig interessant å se på Sverige, fordi de bestemte seg da. Og da var jeg på den konferansen til energimyndigheten i Stockholm. De lagde en nasjonal solelstrategi for Sverige. Bestemte seg for at sånn skal vi gjøre. Dette er arbeidsplasser, og dette er klima, og dette skal vi gjøre. Så innførte de en god del tiltak, insentiver, boostet dette markedet fra sånn 2018, og du fikk en utrolig sterk vekst. Og, men det som er interessant også å se er at det er veldig mye småanlegg. Det er, det er hus og småhus og så videre, og ikke så mye storanlegg. Men nå har de jo også innført støtte til solparker. Og det ser vi, det kommer virkelig nå, og Sverige dobler vel kapasiteten i år, til tross for korona, forteller mine svenske kollegaer meg. Den solparken her ligger i Skåne. Den vil jo da være på, ja, det er 50 000 paneler, og vil jo da gi, en, gi strøm til en 5 000 leiligheter. Og der er det sånn at du selger andeler, rett og slett. Det er en litt annen modell som vi gjør det her. Men inntil, du kan få en støtte på rundt inntil 1,2 millioner svenske kroner for solparkutbygging i Sverige. Og her blir det et kappløp nå, så det blir egentlig spennende. Hvis vi ser på det norske markedet, så er det jo næringsbygg som er liksom den største nisjen, da, hvis jeg kan kalle det. Det er et greit sånn business case, økonomisk og teknisk, og folk vil ha det, styret ønsker det. Vi tar miljøansvar, vi ønsker dette, og prisen har jo også vært veldig god og i nedgang. Men det er disse regulatoriske begrensningene, at man hele tiden må se etter nye muligheter for å omgå regelverket. Og det er rett og slett krevende. Så man ønsker å bygge sol på de beste takene og utnytte arealene, og her trenger vi å sette oss ned og rundt bordet, ta frem piloter, gjøre erfaringer og gi innspill til regulator, rett og slett, i forhold til hvordan dette fungerer. Ja. Bygningsintegrert, en nisje som er veldig spennende og i vekst i Norge. Men det er jo, Bjørn var inne på det, altså det å ha en aktiv fasade som produserer. Og undervisningsbygg i Oslo-skolene har jo også det valgt til på en del av de skolene. Produserer når barn er på skolen, vintersolen er lav. Dette funker som bare rakkeren, og så er det pent. Ja. Solparker på land, det kommer også i Norge. Vi ser at det er en del aktører, 4-5 aktører som jobber med sin forretningsmodell her, og som snakker med NVE og så videre. Så dette her er ikke helt ukjent for at dette også skjer i Norge. Jeg tror at det er viktig at man håndterer dette med stakeholder management. Det er veldig lett å trå feil i Norge hvis du lærer litt sånn av vindkraftdebatten og så videre. Jeg tror det med agro-PV, at du faktisk har matproduksjon under panelene og så videre, det er jo noe som man kan for eksempel ha som en nisje som kan fungere i Norge, hvor du da får en sterk økning på avlingen, og det å kombinere det på den måten da. Lønnsomhet er jo en kjempeviktig del her, og her må man jo sette seg ned og samarbeide egentlig utenfor solbransjen og finne gode regelverk. Så er det noen spennende prosjekter
på gang som vi kommer til å følge nøye, blant annet arealer under press som Energi Norge har. Solparker på vann. Jeg har ikke tenkt å si så mye om det, for Bjørn var innom det også. Det er så fint å komme etter han, for da har han tatt alt. Men det er klart at dette er jo en nisje som vokser eksplosivt, og det er klart at Norge skal ta en del av denne kaka. Her er det innovasjon på høyt nivå. Vi har hele verdikjeden. Og dette her er jo et eksportrettet marked, og skal ikke Norge med sin kompetanse fra olje og gass og maritim sektor vinne denne og ta sin del, det kan jeg ikke forstå. Vi har en gruppe, en innovasjonsgruppe som jobber med flytende sol i solenergiklyngen, og det spinner ut en del forskningsprosjekter her som er veldig spennende å følge med på, og vi ser også på mulighet for å bygge demonstrasjonsanlegg, ja. Både på nærkyst og lenger ut. Det som jeg merker er en virkelig trend dette året, er dette med koblinger mellom sektor og hybridisering. Det er spennende, og jeg vet ikke helt hvor dette ender, men det er veldig spennende. Og vi har vært innom det, kombinert med vannkraft, vind. Altså, vi har selskaper som jobber med vind i dag, og som tenker at da kan vi legge sol her, infrastrukturen er her, og det er jo faktisk mye billigere. Det er helt utrolig hvis du regner på det, ikke sant? Så det er klart at dette her er spennende. Og kombinert med fiskeoppdrett, grønne datasenter, og så videre. Så her ser vi en veldig stor endring i aktørbildet og nye forretningsmodeller. Ja. Jeg går litt kjapt videre. Det som jeg tror blir viktig beskjed overfor myndighetene her er jo, altså, vi har en elektrifisering av samfunnet, og vi kommer til å trenge veldig mye ny kraft fremover. Sol, vind og vann i skjønn kombinasjon. Vi har alltid vær. Vi har også et eksportgap som vi er nødt til å tette. Vi er veldig oljeavhengige, og vi må ta i bruk de nye mulighetene som finnes innenfor fornybar for å jobbe mot et eksportmarked. Det som da er veldig viktig er at du har gode rammebetingelser for hjemmemarkedet. Enova-satsen for eksempel, det er puslet altså, i forhold til Sverige. Det kunne med fordel doblet og vært utvidet utover boligsegmentet for å få litt fart på dette her. Effekttariffene er jo en kjempetrussel i forhold til alt som er av enøk, og det vil jo kvele teknologi og så videre. Det vi også ser er at grønne vekstbedrifter i disse koronatider faller mellom to stoler og får nesten ikke risikolån i banken. Og det er jo de bedriftene som virkelig har bemannet opp, kjøpt inn utstyr, og nå skal de vokse. Men når tiltakene skal deles ut, så ser man det da på omsetningen i år i forhold til i fjor. De faller mellom to stoler. Så det som er krevende er jo hvis de her går dukken, de som allerede er på den riktige siden av det grønne skiftet, gjennom denne koronafasen. De trenger også en skattepakke. De trenger også litt hjelp, helt klart. Når det gjelder eksport, så er det med å sol er annerledes. Leverer du sol til et landsby i Kamerun, så skal du plutselig levere tid til, og det går så fort. Du må kunne gå fra pilot til skalering. Og her ser vi at de virkemidlene vi har, de må på en måte samles, og man må virkelig hjelpe dem å skalere. Det er krevende. Og det med fleksible lån og garantier for å redusere risiko vil jo utløse veldig mye privat kapital. Og det er jo da særlig denne garantiordningen for fornybar energi som vi har snakket om lenge, den er jo viktig at det kommer på plass ganske raskt. Og så ser vi at en del av instrumentene og GIEK, eksportkredit og så videre er veldig rettet for de store selskapene. Så de små er det ikke så lett. Det er ikke så lett for de i det hele tatt å klare å nå opp. Det er ikke, er på en måte ikke, det passer ikke i forhold til kriteriene. Så det vi ser er jo, på grunn av også korona, fornybare investeringer globalt går jo noe ned, og det å rette virkemidlene nå mot klimaomstillingen for skalering og bærekraft er et viktig signal fra oss. Ja. Vi hadde et frokostmøte i februar. Det er klart vi har jo en stor bistand fra Norge, og vi har jo jobbet på lag med veldig mange spennende aktører her, og vi leverte da våre 5 råd til utviklingsminister, og det å på en måte, dette her er jo storforbrukere av diesel, ikke sant? Det går med enormt mye diesel
i flyktningeleirene verden over, og bare transporten av den dieselen, det jo også en stor del av det. Så det å på en måte ha en femårsplan her for omstilling, og det å begynne å måle forbruket, og det å sette noen krav til bistandsorganisasjonene om omstilling, tror jeg veldig viktig. Og de jo opptatt med å redde folk i nød, og de jo på en måte ikke, de ikke vant til å gjøre sånn type bestilling som energi Det ikke det samme som å kjøpe inn telt og tepper. Og her det også viktig å støtte piloter, der hvor energiselskapet kan levere fornybar i litt større skala i krevende områder hvor markedet ikke fungerer. Private aktører flinke, men de trenger litt hjelp til risikoavlastning. Og så har jeg bare reflektert rundt litt det der med lobby i Norge. Og jeg har en EU-rådgiver, Maja, og hun har jobbet i Brussel, og der det et lobbyregister. Så hver gang hun inne på et møte, så det på en måte notert. Og jeg synes det spennende. Hvem det som påvirker det som skjer i Norge? Og hvordan det? Det sånn at alle kan komme til, eller hvordan det? Og jeg synes det ganske krevende for Solkraft å komme opp, få en posisjon, få en plass rundt bordet. Det betyr jo at vi må bare gjøre en enda tøffere jobb selvfølgelig, men det noe med å kunne komme frem og gi den kunnskapen, så man tar beslutninger på et kunnskapsnivå. Og jeg ser jo at det sånn? At særinteressene stopper veldig mye av nytt tankegods i Norge. Jeg synes det var interessant. Jeg hørte økonomiprofessor Ulltveit Moe snakke på NRK Alltid Nyheter lørdag morgen. Og hun har sittet og ledet veldig mye offentlig utvalg. Og en del tilfeller så blir det bare stoppet det før det gjennomført av særinteresser som slår det ned. Og jeg tror at jeg tror det noe å diskutere litt. Det en veldig sånn homogen debatt. Da det bare vind, det hydrogen, det CCS. Vi for alt, men det veldig ensidig. Hva med på en måte de nye næringene som for eksempel sol her, som faktisk en lønnsom næring, som virkelig en mulighet til å gripe nå? Det blir på en måte ikke omtalt, men det ikke så konfliktfylt. Vi har ikke så mye konflikter i media, så det kanskje ikke så spennende. Så det bare en liten sånn refleksjon til slutt. Vi har et veikart som jeg tror blir en veldig spennende dokument. Vi har veldig høye forventninger til det, men vi ønsker å skape et tydelig fremtidsbilde, sette noen ambisjoner som faktabasert, og som kommer fra innspill fra bransjen. Det lanseres 8. desember. Vi har en solkonferanse 8.-9. desember. Alt vil selvfølgelig foregå på nett. Og her har vi invitert ministre med mer, så jeg tenker at jeg vil bare reklamere litt med den, og med den podcasten som Benjamin hos oss lager. Trønder som han helt herlig å høre på. Jeg hører på når jeg går i skogen og så videre. Veldig mye spennende temaer som vi utforsker, som ikke veldig rundt solpanelet, men som en del av systemet, energisystemet, sånn som den har jeg hørt ennå. Fra NTNU, hvordan sol passer inn med vind, vann og så videre. Så da, tusen takk for meg. Du kan bare bli stående her litt, Trine, for du nevnte dette med mangel på kunnskap. Og det jo egentlig ganske alvorlig. Og også dette med at reguleringen ikke følger helt med. Og så kanskje dette med også byggenæringen som veldig konservativ. Og det jo skummelt, for det jo veldig mange beslutninger som blir fattet hver dag i Norge. På lokalt nivå og på privat nivå. Og hvis man da ikke har kunnskap, så det ikke så lett å fatte de beslutningene som kanskje ville stått seg i løpet av veldig kort tid, og som nødvendige for at man skal nå klimamålene. Men burde det vært et krav om på en måte at folk som driver innenfor byggenæringen måtte foreslå solenergi som en del av pakka? Det kunne det helt sikkert vært, og vi ser jo det at en del av husbyggerne de ønsker å ha det, men det et tilvalg, ikke sant? Det noen som må krydre salgsprospektet med, det på det nivået per nå. Og så har de kanskje gode dager, men hva vi gjør med byggebransjen, det vet jeg ikke. Jeg tror kanskje vi må satse på de unge, vi må satse på utdanning, sånn at de tar det med seg inn i sitt arbeid. Det tror jeg helt nødvendig. Det gjaldt produksjonen av energi, men så går det på dette som du også nevnte, altså å tette eksportgapet. Hvis man ser på klimaomstillingsutvalget og det arbeidet som ble lagt frem der for ikke lenge siden, så ser man at Norge i deep shit når det gjelder eksportinntekter de neste årene, de neste tiårene. Så når man tjener mindre og mindre på olje og gass, så må man jo tjene mer og mer på noe annet hvis man skal ha
også har råd til import. Så her, dette må egentlig være veldig høyt oppe på agendaen også når det gjelder dette, denne muligheten innen sol. Så her er det mye man kan snakke om. Man burde jo hatt en ukeseminar om dette, men vi kommer tilbake til deg. Ja. Så med flere seminarer om dette, så tusen takk skal du ha. Tusen takk. Ja. Da skal vi ha opp neste mann. Det er Martin Brunstad Høydal. Du sitter allerede klar, og da skal Lars-Henrik komme med spriten. Bare kom opp, vær så god. For med Trine Kopstad-Berenstad snakket om G-Tech. Og det er jo der du kommer ifra. G-Tech, som er fra Trøndelag, dere har mer enn 30 års erfaring fra solcellerbransjen, og dere drev vel på med hytter, tror jeg, i starten. Og dere er vel et eksempel på at man kan både skape verdier og arbeidsplasser i Norge. Drevet på med, dere har vel levert både til politiet, NVE, Avinor, Forsvar og til og med FN. Du er prosjektingeniør i G-Tech, og du skal gi oss nå maks 5 minutters oversikt over hvordan deres anlegg bidrar med fornybar strøm og arbeidsplasser i Norge, og så har jeg et par spørsmål til deg til slutt. Vær så god. Yes, tusen takk. Det funker greit. Ja, vi er Trondheim her. Ser dere Fritz Gaustad, det er det som har blitt om til G-Tech i dag. Og i vinduet til høyre der, så solgte Gaustad-familien sitt første solcellepanel i 1976. Sol er ikke nytt, soloppgangen, den skjedde for ganske lenge siden. Men først sånn er vi i dag. Vi har holdt på i minst 35 år, vi kan strengt tatt si 40, men vi er litt realistisk. Vi holdt det i Malvik, halvveis ut til Værnes herifra. Vi er helt trøndersk, vi er eid av Gaustad-familien, Fjellset AS, Fosenkraft og Hila. Og vi er en elektroninstallatør. Det kan jeg holdt foredrag i 2 timer om, hvorfor jeg synes det er viktig. Men ja, vi har gjort masse anlegg. Jeg rekker ikke å gå gjennom alle. Men det jeg skal snakke litt om i dag er praktisk arbeidsplasser. Dere hører selv, jeg er ikke trønder. Jeg har skapt 2 trøndere. Men det skaper arbeidsplasser og trøndere, tydeligvis. Der ser dere igjen det solcellepanelet opp til høyre der. Det var 11 watt. Det kostet 10 000 kroner. I 1976. I dag så får dere 300 watts-panel til en tiendedel av det. Vi snakker en prisnedgang på 99% i praksis. Og i midten her så er det kanskje Norges første solcellereklame for installasjon. Og det at Norge var det største marked for sol for en del år siden, det var rett og slett fordi blant annet G-Tech solgte hundrevis av sånne her panel på 70-80-tallet. Der, det første nettilknyttet anlegget i Norge, 1993, i forbindelse med OL, det var på 2,7 kilowatt, og det var svært da. Det var nok Norges største solcelleanlegg i mange, mange år. Det anlegget funket fortsatt. Vi har byttet en veksleretter, men ellers så går det anlegget av seg selv. Dette er det G-Tech hovedsakelig driver med. Vi stikker langt til fjells og skaffer strøm, der ingen skulle tro at noen kunne trenge strøm. Unnskyld, hva er det? Yes, og det er det vi er veldig gode på. Til venstre ser dere Åkernesrenna. Der har vi overvåkning i lag med NVE. Og ikke minst fra VG.no, mann. Det er 1% som har falt ned. Vi følger med på resten av 99% der. Vi fikk veldig mye oppmerksomhet for det her. Det er et prosjekt vi jobbet med i 3 år. Rauelleren turisthytte. Og det har vi gått fra å levere strøm på små fjelltoppanlegg til et turisthytte her, som han Solav driver. Nå sparer seg 16 000 liter diesel i året. Der har vi snekkere, vi har elektrikere, vi har en stor organisasjon som var med for å få til det her. Og det skal jeg prøve å nevne litt om nå. Jeg skal gjerne ha 50 minutter, ikke 5. Men her er typisk kompetanse og arbeidsplasser som vi har i G-Tech. Mange gjør flere ting her, men vi har installatør, vi har elektriker, ingeniør, IT-automasjon, maskin, generatorarbeid, folk, energiberegninger, prosjektledelse. Dette her er bare en liten liste av hva et solfirma typisk bør ha og har. I G-Tech så har vi en god del av det her. I tillegg så må vi snakke med snekkerne, vi må ha med oss arkitekter. Vi trenger en del helikopterpiloter, vi trenger frakt, kran, sikring, vask, stillas, blikkenslager. Det å installere et solcelleanlegg gir ekstremt mye arbeidsplasser, og det er absolutt verdt å investere i det. Ikke minst leverandørindustrien. Her ser dere et bilde fra Os kunst- og kultursenter. Det var Norges største solcelleanlegg i 2011, når det stod ferdig. Der er det norskprodusert festeskinne, som vi bruker den dag i dag. Ballasten vi bruker på flate tak er produsert i Norge. Vi får delvis silisiumen fra Norge. Vi bygger skap og tavle, elektriske, og får automasjon i Norge.
og vi kjøper skilt og merking fra Norge. Så det er ekstremt mye tilleggseffekter av å ha en solbedrift. To minutter igjen, kanskje? Ja, jeg har egentlig hoppet ganske kort over. Ja, vi skal ha en del spørsmål nå, Anne. Men på en måte min drøm er at dere hører, jeg er jo yngre enn firma. Jeg har to gutter nå, og når de er 15 år, så vil det å drive med sol være et helt naturlig yrkesvalg. Jeg håper jeg kommer til å velge det. Men mitt hovedbudskap må være at nå må vi slutte å bygge nytt, eller rehabilitere nytt i Norge uten å tenke sol. Det som vi gjorde i 2018. I 2020 og 2021 så gir vi ikke det lenger. For vi har ikke tid til å vente. Vi har ekstremt dårlig tid. Fra vi begynte på Rauvelen til realisering, så tar det 3 år. På næringsbygg, 2, 3, 4 år. Så den veksten, den må skje nå. Den må skje i vinter, den må skje i vår. Og forhåpentligvis så får vi være med på en del av det. Og så er det en siste slide, hvis jeg får lov. Den har jeg vist på en del foredrag før. Men den sier bare at vi har hatt noen muligheter her ganske lenge. Nå må vi slutte å vente. Sola må stå opp. Det her er Kong Olav, 1982, her i Trondheim. Sjefen min, Morten Gaustad, står der og viser en solcellepanel. Vi snakket 35 år siden dette her. Han likte det veldig godt da. Vi kan ikke vente 35 år til, altså. Vi må få til en god del så lenge vi har kongen vi har nå, i alle fall. Yes. Spørsmål? Tipp topp. Det er jo moro å se historikken her, for da vet man jo hva man skal gjøre fremover også. Så tusen takk skal du ha. Det med arbeidsplassene er jo veldig interessant, for jeg tror det er en del som ikke vet så mye om det heller. Men får dere tak i denne arbeidskraften som dere trenger? Nei, på solkompetanse så sliter vi. Men for all del, tømrere er positive, blikkenslagerne er positive. Alle er positive, men de som bestiller, offentlig og kommune, de henger etter. Og det er litt sånn, det her er litt sånn utkjent. Vi har det som opsjon, og så kutter vi det i første prosess. Eller muligheter. Så nei, vi får ikke tak i alle kompetanser vi trenger. Vi trenger mer. Det gjør vi. Men nå har vi jo NTNU med her i dag, så vi kan snakke med de om det etterpå. Hvis du ser på de erfaringene dere har gjennom de siste nesten 35 årene, da, kan solenergi ta en betydelig større andel av strømproduksjonen? Man hører jo alltid at i Norge så har man nok strøm fordi man har vannkraften, men man trenger mer strøm fremover. Ja. Nei, som Trine nevnte i denne NVE-rapporten, så er det snakk om at vi i 2030-2040 kan klare en rundt 4% kanskje av strømproduksjonen. Men det som er en sånn veldig fin tilleggsverdi av solenergiproduksjon er at i det et bygg, en privatperson, har solenergi, så blir han opptatt av produksjonen sin, fordi han har det på en app. Alt må på en app. Men så begynner han også å se på forbruket sitt. Så det er egentlig synergier i å ha produksjon og forbruk, men jeg tror at sol kan bli enda større enn det NVE tror, fordi det følger med så masse energifokus, og ikke minst vi har en generasjon nå som er lei over å vente. Nå må det skje. Men jeg har også noen solceller på taket, og da jeg fikk installert de, så sa vedkommende installatør at nå må du huske å sette på vaskemaskinen din, lade bilen din, og gjøre alt det du kan midt på dagen når det er sol. Det blir det billigste for deg, og da er man også mest energieffektiv. Sånn, ja. Ja. Da slipper man å frakte strømmen, den faktisk bare fra taket midt og ned til bilen, og det er bare noen få meter. Ja. Så det må være en veldig effektiv måte å drive med strømproduksjon på. Ja, og ikke minst der er arbeidsplasser. Nøkken må lage den automatasjonen som gir det for deg. Så sånn er det. Men du snakker om dette med arbeidsplasser. Hvor mange er dere på jobben hos dere nå? Nå er vi per dags dato 6 stykk. Ja, og dere kunne vært flere hvis det var større interesse? Veldig mange flere. Ja. Helt klart. Det hadde det vært lettere reguleringer og en større bestillerinteresse fra privat og offentlig, så kunne vi økt betydelig, veldig fort. For vi har folk som vil jobbe for oss, men vi må ha bestillingene først. Og da er siste spørsmålet litt. Hvis du på en måte skulle få en dag med norske myndigheter, hva ville du ha sagt til dem? Altså, jeg må bare forklare deg at dere må bestemme dere nå, for den produksjonen som du skaper nå, den gir deg en fast pris på strømmen i 30 år fremover. Og det er mye billigere enn disse strømselskapene som kommer på døra di. Så du sparer penger, og som sunnmøring, det er veldig fint. Ja, men jeg synes det var en veldig god avslutning. Tusen takk skal du ha. Applaus til deg. Da kan Lars Henrik komme og ordne med mikrofonen og litt spriting her. Da skal vi over til neste mann, og det er Svein Olav Munkeby. Du har fått på deg mikrofonen, så vær så god, kom opp her. Takk for det. Det er jo veldig kjekt å ha så mange dyktige trøndere liksom i umiddelbar nærhet her. Du er administrerende direktør i NTE Marked. Ja.
Et selskap som utvikler, produserer og distribuerer stadig mer fornybar energi, og da også solenergi. Ja. Ja. Og på nettsiden dere så skriver dere at nå hjelper vi trøndere som selv vil produsere sin egen fornybare strøm. Og så skriver dere også videre her at flere, og flere ser fordelene ved å kunne produsere nettopp sin egen strøm med solcelleanlegg. Kombinert med at solcelleteknologien stadig blir bedre, billigere og at aktører som oss gjør den tilgjengelig. Hvordan på en måte har dette med solenergi kommet til hos dere? Mm. For det er jo noen som bestemmer at nå skal man gå i gang, og hvordan har det kommet til å vokse hos dere? Ja, vi, jeg kan si litt rundt det. Vi er jo et 100% trøndersk eid energikonsern. Vi har veldig kortreiste beslutningsprosesser, egentlig. Det er kanskje en av fordelene. Vi produserer i dag og distribuerer og omsetter fornybar energi i Trøndelag på ca. 4 TWh. Det tilsvarer det forbruket som alle 470.000 trøndere bruker på strøm i året. 470.000 trøndere tilsvarer da ca. 220.000-230.000 boenheter. Så det er mengden fornybar energi vi produserer i dag. For vår del så har vi også en stor elektroinstallasjonsvirksomhet på 250 mål. Så for vår del så var det å se på solenergi tilbake i 2016-2017, da vi på en måte startet her, en veldig riktig vei å gå. Og vi ser at sol har en, sammen med vannkraften vår, en viktig posisjon i energimiksen på det vi skal tilby til våre kunder. Så vi startet i 2016-2017 med kundepiloter, hvor vi ønsket rett og slett å se hvordan dette skulle spille inn i energisystemet vårt. Vi hadde piloter som gikk både innenfor privatmarkedet og i proffmarkedet, for å forstå kundebehov, kundereiser, forstå teknologien, forstå leverandørindustrien, se på hvilke barrierer som lå der, så vi startet med det. Og det som kanskje var den største gledelige opplevelsen da vi jobbet med det der, det var hvor engasjert kundene er rundt solenergi, og hvor viktig det har blitt for folk i forhold til det å kunne være med og bidra til et klimanøytralt samfunn gjennom å kunne både kjøre elbil, men også kunne produsere sin egen energi. Så det er nok, det her er veldig kundedrevet har blitt. Det er ikke lenger veldig teknologidrevet, det er kundene som er driverne. Vi gjorde også i 2017 så gikk vi også inn som en veldig aktiv partner i forskningssenteret SEN, som jobber med nullutslippsbygg og med nullutslipps nabolag. Der samarbeider vi med forskningsinstitusjonene, vi samarbeider med byggnæringen, vi samarbeider med alle aktører, og her jobber vi tett sammen for å utvikle et klimanøytralt samfunn. Og der ligger det mye læring. Og så har vi vært med i solklynga, og vi har vært med i fornybarklynga. Så vi jobber veldig mye med denne fornybare delen. Da. Sol har nå blitt... Jeg må bare bryte inn med et spørsmål her, fordi at en av de tingene man ofte hører er jo det at hvis veldig mange skal produsere strøm, så får man trøbbel i energisystemene. Ja. Hvordan fungerer dette her? Er det overdreven skepsis, eller hvordan får man inn dette i systemet uten at det blir trøbbel? Jeg tenker sånn utgangspunktet, hvis vi begynner å si at dette er trøbbel, så har vi trøbbel. Vi har tross alt mange fantastisk dyktige folk, ingeniører, både i Statnett og i Tensio, som jeg er ansatt for å løse trøbbel i nett. Og det tenker jeg, hvis vi lager et problem av det, så er vi på feil kurs, for vi trenger all den fornybare energien vi kan produsere for å klare å være med på å skape et klimanøytralt Trøndelag. Jeg kunne tenkt meg å bare gi noen sånne gode eksempler på noen få kundekaser. Bjørn var inne på en sak her som du viste en pilot fra Svalbard. Vi sammen med Skanska er nå i ferd med å levere to blokker med til sammen 280 nye studenthybler og næringslokaler på Svalbard.
Der skal studenter og forskere for universitetet jobbe. Der blir det solanlegg på tak. Den installasjonen gjort, så vi skal montere dem nå på vårparten. Tilsvaret får vi bruke til cirka 7 boliger. Og så har vi Mære landbruksskole, det en fantastisk case. Det en av de nasjonale pilotene vi har innenfor SEN. Med ambisjoner om å lage Norges første nullutslippsskål. Og her har vi levert sol, og det en viktig del av energimiksen. Knyttet til å kombinere lokal energiproduksjon med sentralisert vannkraft. Og der vi nå i testfase, også for å se på mikrogrid. Så senteret jobber med rammebetingelser. Prøver å finne hvordan vi skal kunne lage og utfordre de barrierene som ligger i forhold til at de har utnytt energi mellom bygg og i områder. Men der du inne på noe interessant, fordi at hvis man ser når man frakter strøm, ja. Som en eller annen var inne på her før i dag, så forsvinner det jo litt strøm. Ja. Så det kanskje det mest effektive bare å dele mellom husene da? Ja, det er klart det å på en måte lage mikrogrid, det er smart. Transport av energi gjør også at energi tapper. Det er derfor vi transformerer den opp og overfører med høyere spenning. Men det å kunne utveksle energi mellom bygg, det tror vi blir viktig fremover. Men er det grenser for hvor mye solenergi som man til enhver tid kan håndtere i et energisystem? Sånn som i Norge da? Nei, som jeg ser det nok en gang, da vi over i å lage problemer av noe som ikke et problem. Energisystemet i Norge har i dag en andel av 95% vannkraft. Det verdens beste batteri. Magasinene våre den beste ballongen. Det grønne batteriet fra utjemsvingninger som sol og vind og alt det her representerer. Og så var jo Bjørn inn på det at det finnes jo mange andre måter å lagre energi på. Du snakket om at her kommer det løsninger for lagring i bygg. Vi jobber for å lage batteri i nettet. Desentralisert ut i et nett. Det tror jeg kanskje vil være en like så god løsning etter hvert, der vi nettselskapene plasserer store batteri i et nabolag, og så kan vi i utgangspunktet utveksle energi der. Hydrogenproduksjon er en lagringsform. Den er bra, fordi at den er med og gjør full elektrifisering mulig innenfor tungtransport og innenfor skipsnæring. Som også er viktig da. Så man trenger all den solenergien man simpelthen kan få? Ja, vi har fått en analyse fra tema som skjer litt på Trøndelag. Det har jo historisk sett vært et underskuddsområde for energi. Nå vi sånn røffelig med det som kommer inn nå i balanse. Forbruk på rundt 10 TWh i året. Skal vi klare å oppfylle de ambisjonene som ligger rundt å fylle elektrifisere og gjøre Trøndelag klimanøytralt? Og tar med den veksten som normalt ligger der, og kanskje også tar med et industriscenario hvor du kanskje får inn en batterifabrikk, eller et datacenter, eller to, eller et nytt Norske Skog, så vil vi mangle ca. 5-6 TWh i vårt energisystem, bare i Trøndelag. Det tilsvarer totalproduksjon til MT og Trønder Energi i dag. Så her har vi bruk for all den fornybare energien vi kan produsere for å klare å fullelektrifisere Trøndelag. Og sola er jo der, selv i Trøndelag, selv om ikke alltid det opplever ja, sånn. Ja, siden når vi klarer å levere på Svalbard. Du verden, da må vi jammen meg klare å levere i Trøndelag. Ja, men du kan bare stå det siste spørsmålet, men før du får det så skal vi ha opp Johan Einar Hustad fra NTNU. Du kan bare komme opp her. Har du fått noen mikrofon? Da kan du bare få på deg den, men først må vi ha en som kan vaske mikrofonen. Så da stiller jeg spørsmål til deg, ja, og det simpelthen, altså NTNU sitter her, og vi har mange andre store utdanningsinstitusjoner i Norge. Ja. Mye av utdanningen har gått til på en måte, å lære folk opp som skal inn i oljenæringen, ja. Og i vannkraft, ja. Og så dels vind. Hvordan tenker du det at universitetene og høyskolene må tenke når det gjelder solenergi? Jeg tror de skal tenke akkurat som de allerede gjør. De gjør en fantastisk jobb. Ser de folkene, de studentene som kommer ut i nye arbeids... De ansatte som vi og andre er ansatte i næringen i dag, det er fantastisk dyktige teknologer som har passion for miljø og værekraft.
Og jeg tenker at jeg ikke noe bekymret for rekrutteringen. Det vi bare må passe på, det at vi har nok forskningssenter. At det settes av nok virkemidler til forskning og utdanning. For det er kjempeviktig, også for de her. Og at de også får lov til å komme ut og hospitere og jobbe med oppgaver til oss industriaktører. Og så var det en liten ting til du nevnte, liksom, hvordan tror du dette blir? En liten kommentar til det Bjørn sa, og det som Trine sa i forhold til hva tror vi er potensialet i Trøndelag, da? Og så ser du at når jeg så på illustrasjonene her, så var den fra NVE fra 4 opp til 35 som Bjørn illustrerer. Det er sikkert garantert en plass imellom det. Totalt så er det i Norge i dag 4,2 millioner bygg. Og det er da 2,6 av dem er boenheter og 1,6 er næringsbygg. Og hvis vi på en måte i Trøndelag har tatt en 10% andel av det her, så får vi kanskje et sånt bilde på det. Da jeg er enig med Bjørn og her. Det å på en måte etter hvert integrere sol som en naturlig del, det tror jeg er viktig. Og så ser vi jo det at... Men du må nå med meg. Ja, så du vil jo ta meg her lenger nå, så skal jeg avslutte. Jeg har lært det har vært så mye i Bergen og klimastikken. Ja, jeg skjønner det. Jeg vant til å bite av bergensen, ja, men jeg var ikke inne i Trøndelag. Ja. Kom igjen. Så. Ja, men du kunne jo bare fortsette den neste timen, så da kan vi jo bare det sånn at vi kan jo invitere deg neste gang vi skal snakke om dette også, for ja. Det er jo mange interessante case her som vi absolutt burde ha hørt mer om. Det tror jeg er viktig, og så tror jeg vi lærer av det vi har sett på utviklingen på elbil. I inngangen til 2014 så var det 50 000 elbiler, nå er vi over 300 000. Så når første ting tar av, så pikker jeg. Det er jo veldig lovende og løfterik. Tusen takk skal du ha. Da må vi få en applaus her. Johan Einar Hustad, du kan komme opp her. For Norsk Klimastiftelse samarbeider jo tett med utdanningsinstitusjonen i Norge, og også NTNU, som stadig bidrar med fagfolk til våre ekspertintervjuer. Og dere bidrar jo også til vårt prosjekt 2 grader, som går på forskningsformidling. Og i tillegg så har jo NTNU lederen i vårt råd, og sitter også i styret vårt, som er mye integrert med dere. Og du jobber jo da, Johan Einar Hustad, som direktør ved NTNU Energi, ved Institutt for energi- og prosessteknikk. Hvordan tenker du som skal på en måte tilrettelegge for hva studentene lærer? Hvordan ser du for deg dette, både i Norge og globalt, altså sol som en del av energisystemet, og det arbeidet dere holder på med? Ja, altså vi har jo enormt mye forskning og utdanning på energiområdet. Og også her ble det nevnt fra NTE også et av de forskningssentrene for miljøvennlig energi som vi deltar i 8-9 av disse, inkludert også solenergi. Og også det her med det som kalles for nullutslippsbygg eller nullutslippsnabolag, er jo også forskning som nå har foregått i over 10 år. Vi startet energi- og miljøstudiet for over 20 år siden. Ikke sant? Så vi har en lang tradisjon for å jobbe med miljøvennlig energi. Da. Og så er det forskjellige segmenter av det igjen. Og i dag så har det vært snakket veldig mye om... altså internasjonalt snakker man mye om solparker og den typen ting. Det er jo ikke foreløpig i hvert fall så... kjempeaktuelt i Norge, det er mulig velkommen som Bjørn var inne på. Og det handler litt om, det handler veldig mye om pris selvfølgelig, men også så vil det også der kanskje dukke opp arealkonflikter og den typen ting som vi så på vinden for eksempel. Men det er noe en ting. Det som vi har mest tro på forløpig i Norge er jo bygningsintegrering, som det har vært snakket veldig mye om nå. Og det nullutslippsbyggsenteret vårt er jo et enormt tverrfaglig forsknings- og utdanningsmiljø. Der har vi forskere både på NTNU og på SINTEF og andre institusjoner. Vi har mange studenter som deltar der. Det er arkitektstudenter, det er bygningsstudenter, det er elektrostudenter. Sånn at dette er en utrolig spennende sak som... NT var inne på, og de er med på gjennom sine bachelor- og masteroppgaver å tilegne seg kunnskap for et sånt marked.
Ja, for markedet endrer seg jo. Altså, ja. Dere, de som dere utdannet for 10 år siden, trenger man færre av. Mens det dere på en måte ikke har jobbet så mye med, de trenger man raskt voksende flere og flere for å henge med i svingene. Det må være veldig artig, pluss utfordrende da. Men studentene, etter mitt inntrykk, står veldig klare til å være med på denne energiomstillingen. Studentene er klare. Og du kan si at det, når jeg nevnte det med bygg og bygningsintegrering, så har vi også senter for smarte grid, ikke sant? Desentraliserte løsninger, og det er så mange ting som foregår. Det er så mye kunnskap som utvikles. Selv om noen kan si at vi ikke akkurat holder på med solenergi, bare solenergi, så viser det også her at sol må integreres med andre energikilder også. Noen har standalone-systemer, selvfølgelig, men sol, vann og vind må på en måte spille sammen. Og vi har et fantastisk vannkraftsystem i Norge, som også ble nevnt av Svein Olav her. At, altså, 95% vannkraft er vi ingen andre land i verden som har det. Og her er det muligheter for eksport for den som vil. Ja, men også det gir jo store muligheter for sol. Nettopp fordi det som også ble sagt, at det er jo et kjempestort lager. For storskala lagersystemet, det handler jo faktisk veldig mye om vannkraft. Og vi har jo 50% av den lagerkapasiteten i Norge for Europa. Og så kan vi selvfølgelig jobbe oss nedover i systemen, så at vi har lager også lokalt i bygg, i nabolag og så videre gjennom batterier, gjennom varmt vann, og man kan også produsere hydrogen, som benevnt. Så her er det så mange muligheter, og det er så mye mulighet, som også har blitt vist både av Bjørn her, og av Solenergiklingen, og GTEK og sånn. Altså det er helt... Det er ikke tvil om at dette tar av. Men da tenker jeg det tar 5 år å utdanne en masterstudent i hvert fall. Og da må man begynne nå med at du sa at dere, dere har drevet på med materialteknologi knyttet til solenergi og den type ting. Men dette det med riktig. Energisystemene og dette som en del av energimiksen, da må vel dere begynne snart å utdanne folk som også er eksperter bare på sol. Ja, det kan du godt si. Altså, vi har jo en veldig god utdanning på elkraft i Norge. Ja. Altså det er sannsynligvis blant verdens beste elkraftfolk som jobber med elkraftsystemer, elektriske systemer og transport. Og, vet du, det er nesten ingen andre land som er så elektrifisert som Norge. Så kompetansen er jo der. Ja. Så vil jeg bare si at også når det gjelder sol, så har jo vi som mange andre her vært veldig mye konsentrert om materialteknologi, det å utvikle nye solceller og høyere virkningsgrad og den typen ting som Alf Bjørseth startet med faktisk i cirka år 2000 eller 20 år siden. Ikke sant? Og som ble Scanway for å rekke og de her bedriftene som etter hvert eksporterer mye. Det er jo de som står for eksporten i dag. Det er jo mesteparten av det, var det materialteknologi vel i tippet. Så ligger det jo selvfølgelig noen muligheter som også blir påpekt her. Altså det med offshore, altså det å ha sol på vann eller sjøen eller hva man gjør, i kombinasjon også med vannkraft og vindkraft, er veldig interessant. Og det har blitt nevnt her også at den kompetansen som vi har, som gjelder både for offshore vind, men gjelder også for offshore sol, det er systemer for forankringssystemer, bevegelse av konstruksjoner i havet, og der er vi er jo verdensmester der også. Altså, vi er jo kjempegode på det her. Og så er det litt her med, hvis vi skal komme inn på det nå, men altså det her med politikere, hvilke råd gir du? Ikke sant? Og vi har jo de 3 siste årene jobbet veldig tett med SINTEF for å gi råd til politikere. Og da jobber vi omtrentlig 1 år med en problemstilling, så ser vi at, ok, kan vi gi noen forskningsbaserte råd til politikeren. Sist så ga vi på vindkraft, før der igjen så var vi inne på det med karbonfangst og lagring, hvor vi jobber ganske mye med å gi det vi kaller for forskningsbaserte råd. Og det er også viktig, den formidlingsdelen der er kjempeviktig, og det var det som Solenergiklingen også jobber med. Altså hvordan får man den informasjonen ut, sånn at det er kunnskapsbasert informasjon eller råd som gis da. Men det er jo veldig løfterikt å tenke på at også dere bidrar med kunnskap inn til det politiske miljøet som på en måte kanskje mer må få øye på dette som en veldig viktig, et veldig viktig element i energiomstillingen og eksportvirksomheten fremover. Absolutt. Ja. Kan ikke du bare stå litt til så skal vi ha opp en politiker, for nå har vi jo fått med oss også en trønder, selvfølgelig, Lars Haltbrekken.
Du kan komme opp, for SV har jo da jobbet med solenergi på Stortinget, og dere lager vel, var det et eget dokument 8-forslag for ikke så veldig lenge siden, eller dere har i hvert fall levert inn forslag til noe ny solenergipolitikk også i Norge. Nå skal vi se, det en til som burde hatt en, ja, Bjørn Torud kan få en mikrofon, og så bare bli med i samtalen etter hvert. Så hvis Lars-Henrik ordner det med litt sprit, så er vi fornøyde. Lars Haltbrekken, du er jo medlem i Energi- og Miljøkomiteen på Stortinget, og du har valgt inn for Sør-Trøndelag. Og denne frokosten dreier seg om to tema. Hva skal til for å framskaffe mer solenergi som trengs for å nå klimamålene, og hvordan kan Norge skape verdier og arbeidsplasser basert på solenergirevolusjonen? Og hva tenker du om det som er sagt fra de som utdanner morgendagens ingeniører og arbeidskraft her? Er du fornøyd med NTNU her? Ja, jeg tror NTNU gjør en kjempejobb, og så er det opp til oss politikere å følge opp den jobben. Og jeg kom jo på en historie når vi så et av foredragene her, tilbake til 1980, for da skulle min far og jeg installere solceller på hytta som vi hadde på Hitra. Så vi slo opp det panelet på veggen, det var en solfylt dag, og trakk ledningen gjennom veggen, og så spurte jeg far min, ja, virker her, ja? Og så kom han med de to ledningene, så sa han, ok, stikk det på tunga di og prøv. Og det gjorde jeg, og det virka. For å se sånn, far min fikk dårlig, litt dårlig samvittighet etterpå. Så, men det utviklet har vært enormt siden den gangen, og så vi trenger jo denne satsingen, for at vi trenger mer ren elektrisitet for å kutte klimagassutslippene, som vi har hørt. Men vi trenger også denne satsingen for å skape arbeidsplasser i Norge, som vi skal kunne ha og tilby dem som i dag er avhengige av olje- og gassvirksomheten. Vi som parti ønsker jo å fase ut olje- og gassvirksomheten i løpet av relativt kort tid. Da må vi ha framskaffet noen nye arbeidsplasser, og da er dette ett område. For et par uker siden så var jeg ned hos REC Solar i Kristiansand og så på wafer-produksjonen deres. Kjempepotensiale. I går så var jeg oppe i Overhalla, oppe i Namdalen, og til en bonde der, Knut Haga, som har installert svære solcellepanel på låven sin. Største problemet var at naboene var fryktelig misunnelige på det han hadde gjort. Ja, du snakker om, vi snakket om dette i starten her, at det har vært stor nedgang i installasjon av solceller på taket i Norge de siste årene, eller de siste månedene egentlig, med gode grunner, fordi at det har vært stilt, det har blitt usikkerhet knyttet til lønnsomheten i det å gjøre det, og så videre, og så videre. Hva kan dere som sitter på Stortinget, hvordan kan dere presse på for å få endret på dette? Det som vi har hatt som mål er jo at de her nye effekttariffene som skal komme, de skal i hvert fall ikke gjøre det vanskeligere å installere solceller på folks tak eller å drive med energisparing. Men vi frykter jo nå at den løsningen som er foreslått vil nettopp gjøre det, så vi vil jo måtte ta opp det med olje- og energiministeren. Så har jo også lave strømpriser vært en utfordring. For det gjør det mindre lønnsomt å satse på dette. Så det vi kommer til å legge frem nå om et par uker, når vi legger frem våres forslag til statsbudsjett, er en kraftig satsing på solenergi gjennom Enova i Trondheim. For der har det gått nedover de siste årene, og flere klager på det. At, ja, hva tenker du på da? Nei, at støtteordningene i Enova til installasjon og bruk av solenergi har blitt dårligere nå. Mindre gunstig økonomisk da, ja. Så regnestykket blir ikke like lukrativt som før? Regnestykket blir ikke like lukrativt som før for folk, og vi må sørge for at vi kommer over denne kneika, og da kommer vi til å spytte inn 1,7 milliarder mer til Enova. Ikke bare til solenergi, men i tillegg til det som er foreslått. Det må en kraftig satsing til. Har du et råd til politikeren på hva de... Ja. Det må jeg gjøre som SV. Til alle andre politikere, gjør som SV. Det som, den kurven som Bjørn viste, den er jo som vi har visst, altså... Hva er det som har skjedd egentlig på solcellesiden? Det var jo, etter mitt syn, så var det tyskeren som gikk inn og laget insentiver i 2007-2008, tror jeg det var.
2000, ja, det mulig. Men når det virkelig fikk effekt, da, for å si sånn, så skjedde det. Og egentlig så har den store utviklingen vært, og du så på prisen i 2007-2008, så har den utviklingen vært enorm siden. Fordi at prisen ramler ned, fordi at man har insentiver som gjør at du kan putte solstrømmen på nettet, og på den måten så får du en dynamikk mellom de som investerer, de som utvikler nye systemer, og de som skal bruke det. Så det er den dynamikken som er utrolig viktig her egentlig for å få kostnader ned i alle typer systemer. Samme skjer det med batterier nå, elbilene i Norge, de er sterkt subsidiert. Så det er helt klart at, og da går prisen også ned for de som produserer batterier nå, flere og flere begynner å installere elbiler for å si det litt enkelt da. Men sånn ser vi ofte de her kostnadskurven, lærekurven. Så man må holde ut så, lenge nok, egentlig? Ja, kan det godt si, men du kan godt si, altså hvis man tenker sol som næring i Norge, så tenker jeg i to områder. Det ene er solintegrerte løsninger, og gjerne på fremover i tid, når man finner gode systemer, ikke bare for sol, men for varmepumper, og så må du ha sol og varme i Norden, begge deler, ikke sant? Og at du får gode bygninger som klimamessig er optimale og som har nullutslipp. Og det gjelder ikke bare det norske markedet, det gjelder jo hele Norden og kanskje Nord-Europa sannsynligvis. Og så har du det her offshore-markedet, tenker jeg, kan bli kjempestort og spennende i årene som kommer. Ja, da kan vi egentlig gå inn på det temaet, for nå har vi snakket litt om at man trenger mer energi i Norge. Solenergien kan være med og bidra til å skaffe den elektrisiteten. Så kan man gå over på dette som går på verdiskaping og eksport. Ja. Så da kan du komme med et innspill til han, og så kan du egentlig gå og sette deg og gi mikrofonen din til Petter Støa i sin tid. Nei, altså det er jo sånn at... Enova er jo et veldig godt instrument sånn sett, med å investere i prototyp demonstrasjonsanlegg. Og jeg har jo suttet i forskningsrådet i noen år, EnergiX og sånn, og vi utviklet jo i en periode noe som kalles for Pilot-E, hvor vi da jobbet med innovasjonsprosjekter i forskningsrådet, fikk med Innovasjon Norge og Enova, så at du får en sømløs overføring fra det som er innovasjon i forskning, over i produkter og demonstrasjon. Og det har vi gjort på maritim industri, det her skipene som, eller fergene kanskje i hovedsak, som går på batteri per dag. Og der kommer både batteri og hydrogen inn i bildet. Så nullutslipp maritim er sterkt subsidiert på den måten, og da skaper du et marked, og i fremtiden så vil dette gi oss store inntekter, sannsynligvis. Og sånn kan vi gjøre på mange andre områder også. Det at vi lager insentiver, skape et lokalt marked eller noe sånt, prisen går ned, og man øker kompetansen enormt. Takk skal du ha, det var fine finnord til slutt. Gi mikrofonen din til Petter Støa, og så skal du få kommentere på det, Haltbrekken. Ja, for når jeg var hos REC Solar for to uker siden i Kristiansand, så spurte jo vi hva er det viktigste vi som politikere kan gjøre for å støtte opp under denne produksjonen. Og det de sa, still miljøkrav. Still miljøkrav, bruk det offentliges forbrukermakt. Vi snakker ofte om at vi som forbrukere har forbrukermakt, og det har vi. Men det offentlige har en sinnssykt stor forbrukermakt gjennom at vi handler inn 400, 500, 600 milliarder kroner i året. Og hvis vi stiller krav om bruk av solenergi, for eksempel, i noen av de løsningene, eller varene, tjenestene som vi kjøper inn, så vil vi være med å skape dette markedet. Det var sånn vi skapte elfergerevolusjonen i Norge, gjennom at det ble stilt politiske krav om at fergene skulle være lav eller nullutslipp. Da ble det lønnsomt å produsere elektriske ferger, hvor mye av innmaten er produsert i Norge. Sånn kan vi gjøre på felt etter felt, still krav fra det offentlige. Og her er jo en kjempeendring som har skjedd i industrien fra 70-80-tallet, hvor den var livredd for miljøkrav, ikke sant? Det var jo den største trusselen mot industrien. I dag så sier de, det er det vi trenger for å overleve. Det er det vi trenger for å konkurrere, for å utvikle produkter, og for å kunne selge dette på verdensmarkedet. Og så er det jo sånn at det er en veldig stor andel av de pengene som det offentlige bruker på anskaffelse og innkjøp og investering, det er jo til bygg.
Ja. Så at det passer jo egentlig som hånd i hanske dette her, men dette skulle du kommentere, Bjørn? Ja, jeg hadde lyst til å kommentere to ting. Det ene er altså leverandørindustrien, det som vi kaller for oppstrømsindustrien. Det at de finnes i seg selv er ikke noe mindre enn en stor prestasjon, når kineserne har drept mesteparten av den europeiske industrien. Men det viser jo at de produserer veldig høy kvalitet og til lave utslipp. Men i forhold til hva som skal til for bransjens del, så handler det også om regulatorisk rammeverk. Det handler om det at vi har egentlig ikke noen gode regler eller praksis, eller best praxis for hvordan vi integrerer solceller i bygg. Hva er et bygningsintegrert anlegg? Hvordan skal de komme inn? Vi har en energilov som er såkalt teknologineutral, men den er basert på, altså premissgiveren for loven er vannkraften. Ikke sant? Og så er det sånn at sol har andre egenskaper. Det har en del fordeler som vannkraft ikke har. Og så vice versa. Sånn at kanskje man må gjøre noe med rammeverket i tillegg og se at man kan utnytte ulikheten i stedet for å si at det å være teknologineutral betyr at bare det er likt for alle. Og der er det kanskje bare en som har fordel av at det er sånn. Men ja, for dette er vel noe, det gjenstår jo noe på både rammeverk og det regulatoriske her, Haltbrekken. Ja, og vi ikke så opptatt av at alt skal være så veldig teknologineutralt heller. Vi tror at vi må gå inn og prioritere en del ting nettopp for å få fram de ulike tingene. Og det som vi ser er jo at solenergi kan jo være med på å øke verdien av vannkraften, ikke sant? Gjennom det må du forklare litt mer. Jo, gjennom at du kan da spare på vannkraften, la være å bruke vannkraften, og i stedet bruke solenergien til å lade elbilen, eller vaske klærne dine, eller hva du nå skal gjøre. Og så kan jo det vannet brukes når vi trenger det. Og da, når vi trenger det, så er ofte prisen kanskje litt høyere også. Og det er jo bra for det norske samfunnet, for at vannkraften er jo eid av det offentlige, så da får vi litt mer barnehager og flere skoler og bedre helsetilbud. Og, men dette er jo sånn, velferdsmaskin vi snakker om. Dette er jo sånn kronargument som min kollega Bjartnes pleier å si, at man har alltid tenkt at opp av de ved oljebordehullene i Nordsjøen så spretter det sykepleier og barnehagetanter. Nei, da, den kommer vi fra vannkraften. Men nå kommer jo de et annet sted fra, og det kan komme flere av de. Ja, så det er jo også et poeng på en måte å se for at man blir flinkere kanskje da, også politisk til å snakke om de verdiene man kan skape her for Norge, altså de økonomiske verdiene. Helt klart, og jeg tror at dette er en veldig viktig del av det som vi i SV har kalt for en grønn ny deal. Og gjennom en grønn ny deal så har vi mål om å gjøre tre ting. Vi skal kutte utslipp. Vi skal kutte med 60%, og jeg skal love dere, det er beintøft å få til innen 2030. Vi skal kutte utslipp. Samtidig så skal vi skape arbeidsplasser. Og så skal vi få til en mer rettferdig fordeling av byrder og goder i dette samfunnet. Solenergi er jo med på svar på alle disse tre tingene. Det kutter utslipp, det skaper arbeidsplasser, og det er med på å gi oss noen inntekter som vi kan ha en rettferdig fordeling av i Norge. Så det er jo et kinderegg på mange måter. Så er det jo dette med flytende solkraft. Man hører altså så lite når det gjelder fra politisk hold om hva man skal leve av fremover hvor, som har med hvor, sol å gjøre. Vet du hvor jeg har hørt om det første gangen? Nei. Det var i Singapore. For et par år siden, da var energi- og miljøkomiteen på reise til Singapore. Vi måtte dra dit for å treffe et norsk selskap som driver med flytende solenergi i Singapore. Dette er jo noe som oppdrettsnæringen i Norge burde ha omfavnet og virkelig satset stort på. Men er det en industri i Norge som fortsatt hører til på 70-tallets motstand mot miljøkrav, så er det kanskje dem. Men de kommer vel kanskje etter dem. Men de er med her. Nå har ikke de noe tilsvarsrett, for vi sitter ikke i salen, men nå kan vi få opp for dette. Vi er jo i Trondheim i dag, og et viktig miljø i Trondheim er jo SINTEF. Og nå står jo ikke akkurat du i programmet, du er jo Petter Støm, du satt i salen, og du er forskningsdirektør i SINTEF, og du sitter i Klimastiftelsens råd, og står bak den rapporten som dere laget på SINTEF til NHO, som dreier seg om 130 000 nye arbeidsplasser i industrien før 2050. Og når du hører på dette som både Bjørn og Lars og de andre snakker om i dag, hvordan ser du for deg dette med muligheten for å lage arbeidsplasser knyttet til solindustrien i Norge? Dere hører meg? Ja. Mm. Ja. Nei, takk for at jeg får stå her og si litt. Altså, jeg blir inspirert, jeg. Og så tenker jeg, hvis jeg skal løfte meg litt, at
Sol, det kommer uansett vad vi gör på något sätt. Så det är bara spørsmål om liksom vilken del av den industrin, den verksamheten här vi vill ha och vi kommer att ta. Alltså det är så många ting som tyder på alltså kostnadsmässigt på att sol är det för att bli och kommer att ha en jättesvår roll. Så, men det gäller ju som få en del av andelen här då. Ja, alltså alltså det andra på att säga alltså när vi ska ersätta olja så ska vi ersätta en bransch som har extremt hög exportvärde per hode som jobbar där. Mm. Och alla andra industri må ha väldigt många fler arbetsfolk för att på något sätt täcka samma behov om man ska se det på den måten. Så det blir mycket arbetsplatser av nästan allt annat som det blir av sol. Och så tänker jag att det är lite sån alltså det som är lite sån ohelig är på något sätt och då ställer jag mig liksom utanför solmenigheten lite grann är att att liksom vi hvis vi kunde lära lite mer av varandra alltså det kommer att vara vind det kommer att vara sol det kommer att vara vattenkraft det kommer att vara många på banan och så har vi som det har varit påpekt här en stiavhängighet I förhållande till reglering och hur vi på något sätt ordnar Du måste bara förklara stiavhängighet. Nej, det är att vi är vuxna upp med 100% vattenkraft och NVE har reglerat för att flytta vattenkraft från stora dämningar och till de 1000 hem. Och det är optimaliserat väldigt genom många år och liksom gjort väldigt effektivt för att göra akkurat det. Men så kommer sol in och så ska vi plötsligt snu riktningen på det här. Och så hur I huleste ska vi reglera det? Och det är inte enkelt. Och det har egentligen med en sån lite grundläggande eller faktor att göra. Det är att hvis vi ska på något sätt få mycket sol in som både har en roll att spela I förhållande till stora centrala anlägg och I de massa små så må det vara ett land infrastruktur som får det här att hänga samman. Och den kostar också pengar. Ja, här har problemställningen här nu är liksom att vem ska sol få lov til politisk, det det helt I orden å bestemme det, få lov til å ri på den investeringen som vært gjort, og på en måte slippe å betale for den. Men ny teknologi pleier vel å få lov til det, gjør det ikke det? Ny teknologi jo, det liksom et politisk overordnet spørsmål, ja. Det må du men svare på, den må betales for av noen. Ja, Albrekken. Ja. Og det klart at det må det, men det bør jo være vilje til en kraftig støtte fra Stortingets side, på det som skal være en del av fremtidens energikilder, når vi for eksempel så det som skjedde I Stortinget før sommeren, med de gigantiske skattelettelsene til det som nå etter hvert gårsdagens energikilder, ikke sant? Hvor man går inn med skattelettelser til oljeindustrien, som I verste fall gjør ulønnsomme oljeutbygginger langt nord I Barentshavet lønnsomt. Da må det I hvert fall være mulig å få et flertall på Stortinget for å støtte det som skal gi oss arbeidsplasser og inntekter I årene fremover, sånn at det kommer inn for full fart. Og jeg tror det skal være mulig, bare ikke stortingsflertallet har brukt opp alle pengene på oljen nå. Så. Veldig kort, det må bli en setning. Ja, og det, altså, jeg har lyst til å koble oss til Europa, jeg, for de har virkelig tråkket igjen nå med å liksom sette fart på denne transisjonen her. Og hvis vi skal være med og få vår del av det her, som jeg tror vi har gode forutsetninger for å kunne få til, så har vi nødt til å henge med I den transisjonen som går fort. Og da må regulering, altså myndigheter, industrien og forskningsmiljøene jobbe veldig tett sammen for å få til det. Vil du kommentere på det, denne Europa-dimensjonen før vi gir oss her, Lars? Nej, jag tror jag är enig I det som sies på det. Och det vi har nå lär men vi har en del att lära bort också så ja. Kort Björn så runder av. Ja, nej jag tror att kompetensmangel på sol som solklungen har definierat som sitt största utmaning är också gjenspeilet I det du säger om kraftnätet för att det vi vet som har jobbat med detta här är att distribuerat sol kan bidra till att kutta kostnader I drift av nätet. Og det spørsmålet blir ikke spurt engang fra NVE sitt hånd. Hvordan kan solceller bidra til med distribuert produksjon og redusere kostnaden ved å drive nettet videre? Mm. Vi har investert 10 milliarder I AMS-målere. Hvordan skal vi bruke det? Kan solceller og de teknologiene være med på å kutte kostnaden også for vannkraften og for drift av nettet? Den kunnskapen aldri trukket fram eller diskutert, men den veldig høyt på agendaen I Tyskland.
hvor man jobber med dette her og forsket på det i mange år. Så jeg tror at vi må, NTNU må i gang med å lære sine studenter å designe systemet, sånn at man kan få bygget opp kompetansen. Det gjør det ikke i dag, og det kommer kanskje på nyåret som et nytt fag. Men det tar altså 5 år da, før vi får rullet ut de første studentene, og hvor langt har solcellebransjen beveget seg i Europa på de 5 årene? Men her er det jo grunnlag til å ha minst 3 klimafrokoster til om sol. Jeg må bare bite det her og det også. Kan du bli igjen litt hvis noen vil snakke med en stortingspolitiker før du stikker av gårde? Ja, men da det må skje litt... Brennkjapt, også med 1 meters avstand. Ellers så finnes det en e-postadresse som jeg leser også. Lars.haltbrekken@stortinget.no. Det er bare å bruke den. Tipp topp. Da må jeg bare si tusen takk til alle som har bidratt med kunnskapsdeling og med meninger her i dag. Og takk til Kavli-fondet som har støttet frokosten også i dag. Neste frokost den er den 18.11. på Grand Hotel i Oslo. Da er tema klima og USA etter presidentvalget. Før det den 4.11. Da har man nemlig fasiten. Den 4.11. på morgenen så har vi også et webinar om klimarisiko, finansiell klimarisiko, sammen med Finansforbundet og klimapartner Troms og Sparebank 1 i Nord-Norge, og da har man fokus på de 3-4 nordligste fylkene. Så meld dere på via klimastiftelsen.no og hør gjerne vår nye podd, Energi- og klimapodden, som ledes av Martin Hirt, som vår journalist i Energi og klima. Takk skal dere ha alle sammen, og takk til Håvard og Lars-Henrik, Håvard Skaugen og Lars-Henrik hos oss, som har vært med i redaksjonen her. Og tusen takk alle sammen, og vel hjem og gå forsiktig ut av døra, og ikke støtt borti hverandre alt for mye. Takk for i dag.